Og den har vi jo hatt siden 1992. Og det har jo vært ulike arrangementer på mange arenaer for å sette fokus på det her med psykisk helse. Og jeg kan vel ikke se for meg at det er noe viktigere tid å sette fokus på det enn nå. For det er jo mange grunner til at vi markerer verdensdagen. Det skal bli lettere å dele med andre, og både gi og få støtte. Vi skal prøve å jobbe med å få mindre tabu og skam rundt psykiske utfordringer. Og det å skape mer inkluderende nærmiljø. Og ikke minst jobbe med å gi bedre psykisk folkeopplysning. Og noe av det er vi jo her i dag for å gjøre. Dagens markering er jo et samarbeid mellom psykisk helsevern i St. Olav Hospital ved den sentrale forskning, innovasjon og undervisningsenheten som Junaid og Einar representerer, og Institutt for psykisk helse ved NTNU. Og årets tema er jo livet under og etter pandemi. Og når vi ser rundt oss i dag, så ser vi jo at vi fortsatt står på en måte i det, selv om vi har lettelser. Jeg husker i hvert fall utrolig godt de her dagene i mars i fjor, litt sånn i Armageddon-følelsen, når man kjørte på vei til jobb for å prøve å finne ut hvordan vi skulle organisere oss. Og vi så alle de her barnetegningene som begynte å dukke opp i vinduene, og alt går bra. Og på mange vis så var det jo en litt sånn psykologisk følelse av at vi alle er i samme båt, uansett om man Jørgen Hattemaker eller Kong Salomon, og at vi sto i unntakstilstand. Og det å stå i unntakstilstand, det tenker jeg at vi har veldig mye ressurser i oss til å gjøre det. Det er når det her begynner å vare og rekke at det gjør noe med oss. For det er klart, når fritidsaktivitetene begynner å stenge ned, man sitter på hjemmekontor med joggebukse, man må ha hjemmeskole og prøve å kombinere jobb og skole. Og ikke minst at mange av de her kommunale hjelpetilbudene på ulike nivåer i kommunen begynner å endre seg eller blir redusert, og også sykehuset blir annerledes. At vi går over også til det mer digital oppfølging. Så klart at da gjør det noe med oss. For det er utrolig mange stabiliserende faktorer. Jeg tror jeg har vært veldig bevisst på at det er utrolig mye stabiliserende faktorer i livet vårt som gjør at vi har det bra, og som er viktig for den psykiske helsa. Så når temaet da, livet under og etter pandemien, så synes jeg det er et utrolig spennende tema, og vi kan kanskje ikke presentere forskning på vi vet vel kanskje ikke ennå, vi står litt oppi det ennå, det er kanskje et tema som vil vare i mange år, men jeg vet det er veldig mange dyktige folk som kommer hit i dag til å si noe om hvordan verden ser ut fra innen sitt fagfelt, hvilke observasjoner, hvilke undersøkelser man har gjort. Så jeg gleder meg veldig til det. For jeg synes det var betegnende, hvis jeg spoler fra mars da, når alt går bra, til mars i år, så gikk jeg forbi laboratoriesenteret på vei i møte i hovedledelsen, og da sto det en regnbuetegning på vinduet, hvor det sto «alt suger». Og tenkte jeg, det var egentlig et fantastisk flott bilde på at det her forandrer seg, fra at å, vi er i samme båt, eller skal vi klare, det at nå begynner det å tære på. Og klart, en ting er jo bekymringen faktisk for å få covid, eller miste noen i covid, eller ha folk rundt seg som er mer sårbare i forhold til sykdom. Men det er jo alle de her restriksjonene som har medført at de her støttesystemene våre ikke fungerer på samme vis som tidligere. Så har vi fått øvd oss på det å møtes digitalt, og sikkert flere som har både drukket kaffe og vin på Skype eller på Teams, eller hvordan du vet. Men det mangler noe viktig i livet deres. Så jeg var jo en av dem som var veldig spent når Peder Kjøs og regjeringens ekspertutvalg skulle legge frem rapport om hvordan dette har påvirket den psykiske folkehelsa. Og som klinikksjef i psykisk helsevern, så hadde jeg jo selv både sett og kjent på kroppen og fått veldig mye tilbakemelding fra ulike deler av virksomheten om at her er henvisningene på vei opp. Og de kom kanskje fra med høsten i fjor, og det har øket og øket. Vi måtte ha satt inn masse tiltak både i sykehuset og via Helse Midt-Norge og gjennom revidert statsbudsjett for å stå i det.
Så jeg ble jo litt sånn paff når egentlig Peder Kjøs friskmeldt den norske psykiske folkehelsa. Og for den som leser aviser så så kanskje at jeg gikk ut og stilte store spørsmålstegn også ved konklusjonen. Jeg kjente ikke meg igjen med premissene og konklusjonen. Så nå, men det jo på en måte ikke forskning. Jeg har bare noen tall på hva det dette har gjort med oss. Og vi har mange hypoteser, mange tanker. Men jeg gleder jo meg stort til å høre dem som skal få podiet i dag, om hva de har å si om hvordan har dette påvirket oss. Livet under og etter pandemien. Jeg vil gjerne takke arrangementskomiteen for å sette i stand det her. Og ikke minst alle dere som har takket ja til å bidra under dagens arrangement og fått den vanskelige oppgaven med å sammenfatte det dere brenner for å opptatt av på 10 minutter. Jeg vet, det en veldig vanskelig oppgave. At det som å slippe på en tier, så får man for en 50-lapp. Men i dag skal vi slippe på for en tier, og vi skal få for en tier. Lykke til med arrangementet, og hjertelig velkommen til alle sammen. Tusen takk, Eivind. Da går vi videre til første taler i dag. Det Egil Fors. Han spesialist I psykiatri, professor I allmennmedisin og overlege I smertefatig-rehabilitering på Institutt for samfunnsmedisin og sykepleie, NTNU. Vær så god. Ja, tusen takk. Hei, hyggelig å se dere. Jeg skal jo snakke om mentale helseproblemer og covid, og det jo veldig sammensatt, så det nesten litt vanskelig å si hvor man skal begynne her. Men jeg har valgt å dele inn på den måten at vi kan se hva gjør egentlig covid mentalt med folk, og det man kan begynne med å se hvordan virker pandemien på skal si, folk flest med eller uten psykisk helseplage fra før. Men uten smitte nødvendigvis. Så bare selv det å ha en pandemi. Så skal jeg komme litt inn på dette med hvordan virker den psykisk på de som har helseplage fra før. Men ikke nødvendigvis med smitte. Så skal jeg prøve å si litt til slutt også om hvilke direkte, det noen direkte konsekvenser av viruset på mentale helseplager. Det veldig komplisert alt det her da. Som Elin var inne på innledningsvis, så det sånn at vi har ikke så veldig mye forskning. Så det blir litt, jo noe forskning. Det bør egentlig mange artikler og mye forskning til før man kan si at noe sannsynlig eller sant. Eller ikke. Så det blir litt sånn litt tidligere undersøkelser da, som jeg refererer til. Men hvis jeg skal først ta det første punktet da, om psykiske helseplager under pandemien, og dette et øyeblikksbilde ganske tidlig I pandemien. Hvis man tar en tilfeldig uke ganske tidlig, Så ser man at det kan oppstå, eller det oppstod disse psykiske helseplagene. For eksempel har kan man tenke seg engstelse, nervøsitet og depresjon, ensomhet, naturlig nok, søvnproblemer, og at man blir skvetten eller på alert, sånn hyperaktivert, hyperaktivert I mer, større og mindre grad. Og de forskjellige fargene viser hvor lenge man kan ha det. Slik at det varierer jo litt, da, men det helt tydelig at bare det å få en pandemi gir mentale helseplager. Og dette var tidlig, som jeg sa, I pandemien. Etter hvert så ble det mer og mer isolasjonssymptomer. Kanskje mer og mer ensomhet, mer depresjon. I begynnelsen så det kanskje mer engstelse. Hva skjer nå? Hva skjer med meg, hva skjer med min nærmeste, hva skjer med økonomien min. Så det klart at bare det å ha en pandemi, det gir mentale helseproblemer uten at du nødvendigvis har en smitte eller har psykiske plager før. Men
så er det selvsagt slik at hvis man har noen helseplager fra før, så er man noe mer utsatt for å få en forverring av, av helseplagene. Så det jo noen risikofaktorer for psykisk stress I den pandemien. Men hvis du skal se på hvem som mest utsatt for å få disse mentale helseplagene, så det jo en undersøkelse som viser at det noen risikofaktorer, det å være kvinne, ugift eller ikke være samboer. Hvis man veldig aktiv på sosiale medier, med informasjon om hvor skadelig korona på lang sikt, hvis man oppsøker kanskje sosiale medier og dyrker det, og kanskje får en del engstelse, katastrofetanker, verstefallstankegang, hvis man veldig mye på sosiale medier, så det viktig å være veldig kritisk til hvilke kilder man refererer til. Og hvis man da, selvfølgelig sånn som skjedde med mange, at man ble permittert, det nedbemanninger, og permittering I husstanden, kan være en selv, kan det være andre I husstanden din, slik at, og det var frykt for å bli syk og smittet, selvfølgeligvis. Alt det vil kunne forverre mentale helseplagene. Så det jeg snakker om nå, det altså risikofaktorer. Og dette forankret i undersøkelser, slik at med ganske kompliserte metoder også, som jeg ikke går inn på nå. Men det helt tydelig at det risiko ved disse forholdene som jeg nevner her. Og så I forhold til hva skjer med verden, ikke bare hva skjer med meg og min familie, hva skjer med verden, hva skjer med nasjonaløkonomien? Går det helt ad undas nå? Det på en måte verdens ende på en måte? Blir det en økonomisk breakdown fullstendig? Og så det noen beskyttende faktorer også. Akkurat her så hjelper det å være litt eldre. Over 65 har en viss beskyttende effekt. Og noe høyere inntekt. Så der den referansen. Det ser ut som en forferdelig tabell det her. Jeg skal bare ta ut noe fra den tabellen her, som viser hvis man har helseplager fra før, hvilke pandemirelaterte belastninger kan man tenke seg som gir forverring av psykiske helseplager. Ja, hvis man har psykiske helseplager fra før, og så ser man her at hvis man har andre helseplager også, og hvis man ikke oppsøker helsevesenet, hvis man kanskje for seg selv, med tankene sine, uten å få noe hjelp, hvis man har økonomiske problemer, og kanskje fått avbrutt en psykisk behandling som man har gående, ja, da det ganske stor sjanse for at man kan få PTSD-symptomer faktisk, angst og depresjon. Alt dette da, som det heter, signifikante funn. Man kan få traumatiske psykiske traumer. Hvis man har noe helseplager før, så man veldig utsatt for å få mye større helseplager da, hvis man har disse situasjonene her. Og også da, hvis man da har blitt permittert på jobb, eller arbeidet med personer I høyrisikogruppe, så vil man også da være veldig utsatt for å få angst og depresjon. Ensomhet. Hvilke situasjoner det som gir grunnlag for å utvikle ensomhet? Ja, det noe av det samme som det var med PTSD og angst og depresjon. At man da har kronisk helseproblem, kanskje flere sykdommer, ikke bare mentale helseplager. Også økonomiske problemer, og unngått å søke helsetjenesten, og kanskje fått avbrutt behandling og så videre. Dette gir jo da ensomhet, og selvmordstanker likedan. Og hvis man da ser på at man får viktige begivenheter avlyst og utsatt, så kan det også da gi en risiko for å få selvmordstanker. Man går glipp av noe, kanskje man har gledet seg. Det kan være familiesammenkomster, store arrangementer. Det kan være familieselskaper, kan være venner. Vi husker tilbake hvordan det var. Det var man ble sittende. Det bare snakket om det, at man kanskje tar en øl over Teams, eller hva det var. Kona mi og jeg, vi feirer jo 30-årsdagen til sønnen som bor I Bergen med over internett. 30-årsdagen, vi skulle dra til Bergen og vi skulle ha en stor fest, så satt vi der med en liten dals og ønsket den 30. Ikke sant? Det blir jo ikke det samme. Og hvis man har helseplager fra før, så vil det forsterke veldig kraftig, hvis man, særlig hvis man har disse forventningene til disse selskapene, selvfølgelig.
Og så kommer da somatiske plager I tillegg, sånn smerter som føler hjernen, også da mentalhetsplager. Så det jeg snakket om var belastninger, så det også bekymring, bare det å tenke, og så ha bekymret seg, kan også da gi konsekvenser for psykiske helse. Jeg håper det går an å se disse tallene da. I hvert fall så det slik at noe av det samme da, hvis man har bekymringer, at man ikke kan gjennomføre viktige planer, ikke få tilgang til medisinene, kanskje oppleve at samfunnet blir mer og mer egoistisk, man snakker ikke så mye med folk lenger, man nok med seg selv. Selvfølgelig hvis man mister noen man glad I, det vil forsterkes under pandemien og få faktisk PTSD-symptomer. Og samme her, hvis man da bekymrer seg for å bli alvorlig syk, ja, så vil også det kunne forverre eller skape en PTSD, en traumatisk psykisk reaksjon I ganske sterk grad, viser denne undersøkelsen her. Så likedan på angst og depresjon, så ser jeg ganske mange faktorer, forskjellige typer bekymringer som kan skape eller forsterke ganske mye angst og depresjon. Det samme her, altså man tenker kanskje verdens eller velferdssamfunnet går til grunne, bekymring for å bli smittet, og ikke kunne besøke de som trenger en. Det vil generere, det vil gi angst, det vil gi depresjon. Dette kanskje noe som virker opplagt, men det altså da vist ved undersøkelser at det skaper større angst og depresjon. Det det samme bildet på ensomhet, selvmordstanker. Ja, sånn at ikke kunne besøke de som trenger en, også da ensomhet selvfølgelig, og så at det vil også kunne gi selvmordstanker, og særlig det at man da kansellerer viktige planer og arrangementer, og føler seg mer og mer alene I samfunnet. Alle nok med sitt. Samfunnet blir mer egoistisk. Og så synes man helt alene I verden, så vil det kanskje kunne utvikle selvmordstanker. Og redd for velferdssamfunnet, det blir permitteringer, man redd for økonomien. Hva skjer I verden? Hva skjer I Norge? Hva skjer med min økonomi? Ja. Dette var ganske sterke belastninger og bekymringer som kunne gi disse mentale helseplagene. Ikke kunne besøke de som trenger en gårde og bekymring for å bli syk. Så stor grad av økning av selvmordstanker. Ja. Det jo, har jo kanskje vist at det noe som kan beskytte også, når jeg snakket om risiko, altså snakket om belastninger, og bare ha bekymringer, tenke på vanskelige ting, kan da gi disse plagene som jeg nevnte, ganske alvorlige helseplager egentlig, selvmordstanker, veldig alvorlige. Det som kan kanskje beskytte at man da, står biopsykosocial tilnærming, det betyr at man kan tenke at det ikke nødvendig sånn at hvis man får smitte da, at alle symptomene skyldes smitten. Det kan være bare den bekymringen seg selv som kan forverre mentale helseplagene. Så hvis man ser det litt, klarer man å se opplevelsen av symptomene I en sånn biopsykosocial kontekst, at ikke alt, at man ikke sånn fullstendig overlatt bare til å få en smell av det viruset, så kan det skje at man har null kontroll på. Man kan gjøre litt hvis man ser psykologisk mestring. Og særlig det som jeg nevnte litt innledningsvis, dette med sosiale medier, eller å være litt kritisk til hvilke kilder man ser på. For det kan stå både det ene og det andre, Armageddon, og nå går verdens undergang, og det går rett vest. Klart man skal være kritisk, men det vanskelig når de skal si, seriøse kildene kanskje krangler seg litt imellom, sånn som Folkehelseinstituttet og Helsedirektoratet, som det kom fram nå I den boka til Nakstad, og Camilla Stoltenberg har vel også skrevet bok. Og da det selvfølgelig mye vanskeligere, det mye lettere, hvis man var enig, og det skaper jo, uttrykket skaper jo angst, den her biten her også, og det kanskje ikke gjort en undersøkelse på, men det klart, hvis man da har uklare kilder, hva man skal stole på, så kan det gi mye forverring av plager. Så som jeg så vidt sa, utfordrer antagelsen om at symptomene alltid signaliserer vevskade, for det ikke sånn. Hvis man har vondt der, eller har angst der, så trenger ikke være virus som har satt seg fast. Det kan være andre medfølgende ting som virker inn. Men man skal ikke si det enten fysisk eller psykisk, fordi
Det er klart at viruset har betydning, men det ikke alt som kan forklares av, av viruset. Så man kan utfordre katastrofetanker om symptomenes farlighet. Det blir en balansegang, for det jo mange som har blitt veldig dårlige, men så det ganske mange som ikke blir dårlige også. Så det der det jo selvfølgelig veldig vanskelig. Men det noe, litt sånn buffer, litt beskyttelse, hvis man klarer å se det litt fra det perspektivet. At det kan faktisk være forverring hvis man har hvis man bekymrer seg utover det som kanskje nødvendig. Dette også en sånn, jeg skulle kalle det en halvgrusom tabell kanskje, men det var det siste, det tredje perspektivet som jeg sa. Altså, nå har vi snakket om at man kan få helseplager av bare å ha en pandemi uten å bli smittet. Og det som jeg snakket om nå, at hvis man har tendens til psykiske helseplager, så kan det bli veldig kraftig forverring av belastninger og bekymringer. Og det tredje punktet, som jeg skal si litt om nå, det jo at faktisk så kan covid også gi mentale helseplager direkte eller indirekte. Altså disse svarte linjene her, det direkte, kan være direkte årsaker. Det jo teorier da, at man kan kanskje da utvikle forhold som har med immunapparatet i kroppen vår, og med stresssystemene i kroppen. Og dette kan da det noe som heter ja, kan være cytokiner som heter HPA-akse, altså hvordan hypofyse og hypotalamus og stresssystemene fungerer, så kan det altså da øke psykologiske og mentale helseplager direkte. Men som jeg har vært inne på allerede, disse indirekte også, sosial isolasjon, frykt, engstelse, ja, det vil også virke inn. Så det liksom ikke enten eller, dette går helt over i hverandre. Jeg kunne vist det noe enda verre bilder, men poenget at det kan være både direkte og indirekte, og dette går over i hverandre. Så det ikke sånn at det enten fysisk eller psykisk her. Du kan få mentale helseplager av disse endringene i, som jeg sa, disse stresssystemene og cytokinene og immunsystemene og sånne ting. Så det helt klart at man kan få direkte helseplager av det også. Så da får du psykologiske helseplager. Jeg skal begynne å runde av snart, men litt sånn apropos, altså man snakker mye om long covid, eller hva skjer hvis man har hatt den her covid-infeksjonen lenge da? Hva skjer lenge etterpå, eller hva skjer etterpå? Og det mye å snakke om nå i dag. Og jeg har lyst til å utfordre litt med å si, man kan velge å kalle det post-covid eller long-covid. Altså long-covid betyr jo at man fortsetter å ha covid, men post-covid betyr at man da har noe annet etter man ferdig med covid. Så bare den der kampen, eller skal jeg si, hva skal man kalle det? For det ikke sikkert at det man har lenge etterpå på grunn av covid. Det kan være at man har fått noen smeller som gjør at man da har fått noe annet som ikke direkte på grunn av viruset. Ikke sant? Hvis jeg skjønner det. Så det, hvis jeg hører noen som sier post-covid, noen sier om covid, men man vet jo ikke helt, for man har jo ikke data på det, eller forskning på den da. Men et eksempel kan være fra kyssesyke, som man har sett mye på før da. Og så er det noe av det samme som det kanskje, i hvert fall når det gjelder kyssesyke, så er det sånn at det viser seg at, altså Epstein-Barr-virus da, som gir kyssesyke, så det viser seg at om du får en etterreaksjon med slitenhet, fatigue, mentale problemer etter kyssesyke, så er det mye på grunn av de forholdene du hadde på debuten da, psykosocialt. Så det veldig mange som får viruset, men det ganske få som får sånne ettervirkninger. Nå skal jeg runde av. Så bare oppsummert, altså pandemien kan bidra til dårlige psykiske helse hos personer, både med og uten psykisk vansker fra før, selv uten smitte. Og det kan være stressreaksjoner, angst, depresjon, ensomhet og selvmordstanker kan øke uavhengig av infeksjonsparametrene. Det kan, men det kan også ha med det å gjøre. Du er kritisk til kildene. Sosiale medier, mye rart som står der. Bare vær litt bevisst. Det umulig å få noen fasitsvar. Tenk gjennom. Vær litt kritisk innstilt til mediene. Og ikke glem at det viruset i seg selv kan også da gi mentale helseplager. Så ikke sånn svart-hvit tankegang. Og det veldig overlappende som jeg viste i denne tabellen med de direkte og indirekte årsakene her. Så utfordrer antagelsen om at symptomer alltid signaliserer vevskader.
Fordi det ikke bestandig at hvis man har et symptom, enten det smerte eller fatigue, eller kanskje føler seg at man puster litt overfladisk, eller hva det skal være, det ikke nødvendigvis at du har fått en direkte vevskade av viruset. Noe kan det være, men det ikke sikkert forklare alt. Så prøv å spille på lag, fastlege pårørende folkehelsetiltak, det viktige aktører. Så dette med behandling i psykisk helsevern har ekstra stor betydning for brukerne under pandemien. Så man må kanskje oppgradere litt i landet. Jeg vet ikke om det har blitt gjort, det kanskje vanskelig, men ta litt høyde for at det en belastning som har vist at man får mer helseplager. Helt klart under pandemien, og hvis man har disse helseplagene for før, man må ha litt større rammer, litt mer å gå på. Det var det jeg rakk, tror jeg. Takk. Ja, tusen takk, Egil. Tusen takk skal du ha, Egil. Får du selvfølgelig en liten oppmerksomhet. Takk skal du ha, Egil. Det var et flott første innlegg, som jeg synes hadde sånn fin, sånn helhetlig perspektiv på dagens tema. Absolutt. Så veldig bra. Og så jeg fortsatt prøver å få get rid of min angst, også ekte folk rundt meg. Så det en god start. Tusen takk for den rike informasjonen, Egil. Nei, vi bare fortsetter. Snapshop. Det Snapshop, vet du. Vi raser videre. Ja, Jeanette, hva neste på programmet? Det må vi se. Hege Hofstad og Mariella Loreto, lærer Carvera, skal snakke om nasjonal undersøkelse om erfaringer fra barnefamilier under pandemien. Hva ser foreldrene til barn med utviklingsforstyrrelser? Nemlig, og Hege Hofstad, hun representerer vårt regionalt brukerstyrt senter Midt-Norge og brukergruppa psykisk helsevern Sankt Olavs hospital. Og Mariella, hun PhD på Institutt for psykisk helse IPH her på NTNU. Da sier vi vær så god til dere. Takk for det. Takk for at vi ble spurt. Jeg synes det var litt likere hele gangen enn forrige gang, hvor jeg var nødt til å sitte og spille inn det her hjemme i stua mi, på hjemmekontoret. Det var skummelt, det. Hæ? Ja, det var kjempeskummelt, Mariella. Ja, fint. Tusen takk for at vi fikk lov å komme med. Vi skal snakke litt, veldig kort, om en undersøkelse vi har gjort. Og målgruppen var foreldre til barn med neuroutviklingsforstyrrelser. Mitt navn Mariella, som sagt, og så Navnet mitt Hege Hofstad. Og vi har jobbet med dette i snart 1,5 år, ulike undersøkelser, så dere får et lite glimt nå. Og bakgrunnen for undersøkelse at vi vet at nedstengning har medført store påkjenninger for barnefamilier. Og på tross av det begrenset forskning i forhold til foreldrene til barn med neuroutviklingsforstyrrelser, så fikk vi tilbakemelding på at det var et økende problem. Ja, i tillegg til det, så det jo, vi har jo, som Mariella sier, gjort forskjellige rapporter, den vi kom ut med i 2020 fra våres, ble jo stående ganske alene. Men det viser jo det at det var kun 16% av dem som var i BUP, eller hadde behov for BUP, som fikk hjelp. Det gjorde jo at vi ville undersøke litt mer i år. Det tar litt tid å skrive sånne rapporter og gjøre sånne analyser når vi ikke har verktøyene fra brukersiden. Og det tar tid å få publisert også. Ja, det gjør det også. Så målsetting vi skal snakke om i dag todelt. Målsettingen var å undersøke pårørende sin opplevde stress under pandemien. Og i tillegg undersøke pårørende sin behov for støtte og veiledning fra hund til hverdag. Og vi gjorde det etter at vi fikk godkjenning fra den etiske komiteen. Vi skal nå presentere de undersøkelser som det gjort i mars og juni i år. Og pårørende som ble inkludert var dem som hadde selvsagt at de hadde barn med neuroutviklingsforstyrrelse og som hadde barn boende hos seg selv. Så det en undergruppe vi skal snakke om.
Og den første del av undersøkelsen handler om å finne ut om pårørende opplevde stress. Det ble gjort med et enkelt spørsmål og med et veldig kort spørreskjema. Disse spørsmål og spørreskjema ble valgt i samarbeid med brukerrepresentanter fra flere organisasjoner. Så det var et grundig arbeid der. Og i tillegg så hadde vi en undersøkelse som handler veldig mye om behov for hjelp og opplevelse av hjelp. Og det skal vi ha bare ett spørsmål fra det. Og jeg har ikke covid også. Det er ikke covid. Nei, det er ikke covid. Det er bare en forkjølelse som ikke vil forsvinne. Vi tar, i og med at vi fant såpass mye den første i fjor i forhold til stress, så fant vi ut at dette var viktig å se noe på. Og da et eksempel med hvor ofte inne, altså innenfor den siste måneden, har du følt at du har vært ute av stand til å kontrollere de viktige tingene i livet ditt. Og så har vi 5 alternativer. Det er aldri, nesten aldri, av og til ganske ofte og hele tiden. Ja, og så hadde vi som sagt et åpent spørsmål om, direkte spørsmål om covid på hvilket stressnivå. Og vi gjorde analysene med SPSS, og det er det vi skal presentere om ikke så lenge. Så vi sendte spørreskjemaundersøkelse via e-post, og svart mange svarte. Av de 554 som svarte, så var det 190 som rapporterte å bo med barn under nedstengning. De fleste som svarte var kvinner, og en tredjedel hadde videregående skole. Så det var egentlig resten høyere utdanning. Og det første spørsmålet i forhold til stress, så fant vi ut at pårørende hadde høy stress. 50% av pårørende hadde høy stress, og 50% hadde mild stress. Så det gir en gjennomsnitt på 6, sånn cirka. Og det spørsmål vi stilte, jeg har prøvd å oppsummere veldig kort. Og som dere ser, ganske ofte og hele tiden, den kolonnen der representerer sånn cirka 30% på det første spørsmålet, og må være i stand til å kontrollere livet ditt. Og så ser vi at det også, sånn cirka en femtedel opplever at de har vanskeligheter til å håndtere livssituasjonen. Og så ser vi at også en femtedel opplever litt mestringsvansker i forhold til hvor man ønsker å gå til og hva man opplever da. Og så er det sånn at en fjerdedel opplever at de har vanskelig med å klare å håndtere dagliglivet. Som kort oppsummert, det enkle spørsmål vi snakket spesifikt om covid, det ser vi også at cirka en fjerdedel hadde vært stresspåvirket. Det er veldig høye tall. Hvis dere husker Egil sine tall, etter en uke så var tallene veldig lave. Våre viser at faktisk ett år etter fortsatt de har like mye stress. Og så var det, må se din to. Oi. Ja, vi skal prøve ikke å ødelegge. Vi har, i forhold til målsetningen på denne, så var det å undersøke om hva var det som var pårørende sitt behov i forhold til støtte og veiledning i hverdagen for å håndtere det med sine barn som har ulike herligheter. Altså innenfor neuroutviklingsforstyrrelser. Ut av de 416 som svarte på det her, ut av det råmaterialet vi hadde i 2020, så har vi gjort en fordeling på fylka. Vi gjorde et helt kalkulert valg på det her, var det å ta med, hvis dere ser helt til høyre, så har vi gitt dem en mulighet til å ikke si hvor de bor igjen. Mm. Og det var helt bevisst for oss. Når vi ser de funnene, så er det 72% av Midt-Norges befolkning, eller Norges befolkning, beklager, som har sagt at de har hatt enten dem og ungen, eller ungen har hatt behov for hjelp fra BUP til å håndtere denne oppfølgingen. Mm. Vi hadde noen oppfølgingsspørsmål i forhold til det. Og der har jeg valgt å ta med noen utsagnene som har kommet. For det er ikke sånn at det er bare negativt. Dette pandemien har ikke vært bare negativt for dem. Og noen av utsagnene er som følger. Det er tøft, ikke på grunn av redsel for korona, men fordi det er vanskelig å håndtere barn med neuroutviklingsforstyrrelser. 24/7, uten avbrekk.
Det her en familie som har hatt støttekontakt og avlastning, som har hatt jevnlige samtaler til BUP, og alt har blitt stengt til døret. Det vil si at både første og andre linje har stengt ned tilbudene sine for dem. Så det noen som sier at vet at det kan være en ressurs, men stressnivået har vært umenneskelig høyt. Jeg har ikke fått hjelp for mine utfordringer. Noen som sier at de er mye alene, overlatt til seg selv uten støtte. Mm. Og så er det dette er en mamma som sier det. Flytt på landet, det er ADHD-vennlig. Ja, det kan diskuteres, men... Det kan veldig diskuteres, tenker jeg, men for hun så hadde det vært, var det redningen. Ja, jeg sa innledningsvis at vi skulle bare representere noen som er kvitt av våre undersøkelser. Og vi vet at det er viktig forskning, så vi kommer til å gjøre enda en tid. Fordi at vi ser at tallene går ikke ned. Og pårørende rapporterer behov for hjelp økende. Så det er nå tenker vi at det er viktig å gjøre det en gang til. Og se langtidsfølgen. Og det tenker jeg er kjempeviktig for dem som er voksne og har utfordringer. Men har også har barn med utfordringer. Vi ser også på de undersøkelsene som vi har gjort i våres at vi må gå på flere felt. Nå startet vi med en sånn oppfølging i forhold til BUP. Tenker at neste er skolefritid. Det er vel kanskje det neste jeg må bryte meg på. Og i forhold til det så tenker jeg at vi vil ikke se noe ende på det her på ganske lenge. Det er grunnen til at Mariella har funnet ut at vi kan ikke stoppe her. Vi må prøve å finne ut hva er det dem som har skoen på, sier for noen ting. Mm. Og fortsetter. Vi fortsetter med det som du og jeg holder på med Mariella, det som er en sånn forskningsstudie. Og så tar jeg meg av det som er mer sånn ned på jorda fra brukersiden. For det vi ser er at vi får ikke ulike svar. Mm. Er det forskeren som spør, eller er det brukeren som spør, så svarer de like ærlig. Mm. Og det er ganske interessant. Ja, og så får vi masse svar. Så det er kjempemorsomt. Det er det. Ja. Før du skal få avslutte, Mariella, så vil jeg bare litt innom, fordi at i helga så hadde vi i ADHD Norge, Sør- og Nord-Trøndelag, familieviken. Vi var 70 stykker samlet. 26 barn var representert. 17 av de ungene har utviklet skolevegring under pandemien. Det er ganske mange, altså. Det var unger mellom 5 og 15 år. Mm. Det var skremmende å høre. Selv om vi hadde artig helga, så var det skremmende. Ja. Så, vi vil takke ADHD Norge, Autismeforening og Nordstøvrettforening, fordi at de har vært veldig villige til å reklamere for vår undersøkelse. Og tusen takk for oppmerksomhet. Tusen takk. Mariella og Hege. Ja, tusen takk for flott innlegg. Dere har vært tidlig ute med å starte opp litt studier i forhold til dagens tema, og veldig bra at dere sier at dere kommer til å fortsette å gjøre flere studier på dette for å finne ut mer av de konsekvensene det får. Da. Det var veldig bra. Da skal vi... Så neste, det snapshot, for vi fortsetter fort, alltid. Ja. Det er nye spennende ting. Vær med. Neste Kim Berge, som skal snakke om rettssikkerheten forsvant, utviklingshemming og korona. Et opp. Og Kim, han er seniorrådgiver og nestleder på NAKU, som da er nasjonalt kompetansemiljø om utviklingshemming. Han er også knyttet til Institutt for psykisk helse på NTNU. Så vær så god, Kim. Nå er det opp og går til deg. Saker ja, eller saker nei? Det er nei. Prøv igjen. Da prøver jeg igjen. Ja. Da var det lyd. Ok. Det dere ser her nå er jo hjemmesiden til NAKU. NAKU er jo en bitteliten enhet som ligger på IPH. Vi er 4 faste ansatte og har 2 midlertidige ansatte. Vi drifter blant annet et Nordens største nettsted om tjenester til folk med utviklingshemming. Ideelt sett så er det sånn at hvis man
lurer på noe om utviklingshemming, altså psykisk utviklingshemming som det står i ICD-10, så skal man finne det der. Sånn gikk verden egentlig da. Men det det vi jobber mot. Da pandemien kom, så var ikke vi helt klar over det vi heller, at den kom. Så da hivde vi oss rundt og begynte å lage eget material knyttet til folk med utviklingshemming og de som yter tjenester til disse folkene. Og det her med, ja, hva noe et virus for noe da? Fordi at hvis du har en utviklingshemming, så betyr det ofte at du på et eller annet vis har en skade i kortekst. Det er vanskelig å forstå ting, det er vanskeligere å lære seg ting og huske på ting. Og det å skjønne hva et virus er for noe, hvordan er det man skal håndtere egentlig det problemet som man står overfor, da. Det synes jo mange av oss som liker å tro at vi kanskje ikke har så stor skade i korteks, som også er vanskelig. Så det har vi jobbet masse med å lage type materiell som gjør det enklere å forstå hva det her er for noe. For at vi tror jo det at kunnskap om hva det nå skulle være, er lurt. Men så er det noe om hvordan lage sånn type kunnskap da. Kunne jeg visst dere litt forskjellige filmer som vi bruker i opplæringen, og som personalien bruker sammen med utviklingshemma. Men det å skjønne noe om hva er noe et virus for noe, da? Det er i seg selv det er antageligvis ganske lurt og kan noe om. Men det jeg skal snakke mest om egentlig her nå, er hvordan denne pandemien ser ut til å påvirke tjenestene i Norge. VG har faktisk vært kjempeflink til å også, få fram det her. Og det her er ikke spesielt positivt. Men det visste seg jo det at, og kanskje noen husker det her oppslaget også, de fant ut at det var 2400 utviklingshemma som de fant, som hadde fått besøksstans. Så kan vi tenke, ja, er noe det så spesielt, kanskje i en sånn pandemitid da, men utviklingshemma, så å si alle sammen i Norge, bor i private hjem. De bor ofte i en kommunal leilighet som leid, men det et privat hjem. Men vi håndterte det som om at de bodde på en institusjon. Hvis vi snur det her over til å tenke til livene våre selv, hvis det noen som har stoppet, nei, du får ikke gå ut. Nei, du får ikke besøk av mora di. Det var realiteten for ikke alle, men veldig mange med utviklingshemming. Hvor mange det egentlig var som var i denne situasjonen, det vet vi faktisk ikke ennå. Det alvorlige det her sett ut fra et sånn, ja, man kan jo se ut fra jussen. Det handler om legalitetsprinsipp. Nå ser jeg på Wenche som er jurist som sitter bak her. Men legalitetsprinsippet handler jo om at hvis vi skal gjøre noe som pasienten, brukeren eller borgeren ikke vil, så må vi ha en lovhjemmel å vise det. Det har vi ikke hatt i dette tilfellet. Så vi har stengt private hjemmene uten at vi har hatt en hjemmel for det. Det er ingen som har gått til sak på det. Det er kjempespesielt, som egentlig nesten bare skjer når det gjelder folk med utviklingshemming. Så kan man si at dette er en type tradisjon, vi kan tenke sånn eller gjøre sånn, men sant? Før så hadde vi noe som heter for helsevernet for psykisk utviklingshemma. Det avviklet vi på tidlig 90-tallet. Så bestemte vi oss for at nei, vi vil ikke ha institusjoner. Vi ønsker at folk skal bo i hjemkommunen sin og få hjelp via den gang sosialtjenesteloven som vi utarbeidet. Men så har vi sett at de siste 15-20 årene så har vi begynt i større og større grad, og tenkt egentlig institusjonstankegang. Og der er fagfolk litt sånn uenige, for at lovverket er jo fortsatt det samme. Nei, men det er ikke institusjoner. Men per utseende og måten vi drifter ting på, så ligner det på en institusjon. Det er litt sånn skråsikkert sagt da. Så kan man lure, ja, er det her en sammenheng med at man stengt døra til mange med utviklingshemming da? Det vet vi ikke fra forskningen. Men vi stiller spørsmålet. Koronakommisjonen
si bitt litt om det her, hvorfor det skjedde. De sier at det en misforståelse mellom hva som lovverket sier, eller føringene I pandemien, som har gjort at man låst døra. I så fall det en misforståelse som handler om dårlig kommunikasjon, min påstand I hvert fall da. Lovgrunnlaget som har eksistert under pandemien akkurat den samme som før. Vi har noe som heter for CRPD, jeg skal ikke bruke masse tid på det, men vi lager en egen konvensjon som tenkt for folk med funksjonsnedsettelse. Den sier egentlig ikke noe annet den, enn at har du en funksjonsnedsettelse, så det samme reglene som gjelder for de andre I samfunnet. Men likevel, så årsaken til at man har fått inn her, jo fordi at man ser at ofte så følger vi ikke samme reglene når folk har en funksjonsnedsettelse. Det gjelder ikke bare utviklingshemmede, men det gjelder veldig mange. Allerede har jeg mistet tiden her. Nå har jeg begynt å komme I gang her nå. Det lang tid igjen. En klokke foran deg på telefonen der. Ser du tida? Der var han. Det lett å se. Det jeg kan komme over til nå, da, at når pandemien kom, så ble jo døra låst. Samtidig som at folk ikke fikk til å dra på dagtilbud, for det forsvant. Fritidstilbudet ble stengt. Så man var tilbake I leiligheten sin. Men det vi har noenlunde gode funn på, og det det forskjellige rapporter som sier, da, at selve oppfølgingen I hjemmet virker til å ha vært veldig ok og bra. Man har jobbet godt med det her med forståelse, blant annet. Som vi så på, til første innleder I dag, så rapporteres det her også, at folk har fått mer angst. Man har vært mer passiv. Og det sies også hos mange, sånn at det her gjelder ikke alle, for vi har ikke for alle, men mange sier at man har en dårlig livskvalitet. Det ikke ganske logisk egentlig, sånn hvis man har et relativt aktivt liv, vant til å ha sine rutiner, komme seg ut på dagtilbud, på koret kanskje, hvis du da havner I en situasjon der du kanskje ikke fullt ut forstår hva som skjer, men du mister tilbudet, så blir det en ekstra sårbar situasjon da. I dag så det sånn at nå mange tenkt på tilbake I form av aktiviteter. Ikke fullt ut på fritidstilbudet, men det aller fleste som I hvert fall vi har fått rapporter på, tilbake på dagtilbudene sine. Hvordan det her har påvirket ting, det vet vi strengt tatt ikke, men det ingen grunn til å tenke at det her annerledes for folk med utviklingshemming enn hvordan det for andre. Tvert imot så det kanskje større sjanse for at man får skade av det, for det viser forskning når det gjelder psykisk helse og utviklingshemming ellers. Man har en større sjanse til å utvikle lidelser. Dere reiste dere nå. Jeg får irritere deg litt. Jeg kunne ha sagt noe om at det ser ut som at dødeligheten inntreffer ved lavere alder når det gjelder utviklingshemmingen I normalbefolkningen. Det har vi bare forskning på fra USA. Det har vi ikke blitt tatt inn I koronakommisjonen, for der snakker man om funksjonsnedsettelse som egentlig en stor sjekk, så man skiller ikke ut de forskjellige grupperne. Problemet at de forskjellige grupperne veldig ulike når det gjelder funksjonsnedsettelse da. Pip. Fantastisk. Takk skal du ha, Kim. Tusen takk, Kim. Tusen takk for at du påminnet oss problemet av en kanskje en gruppe av mennesker vi ofte glemmer. Takk for det. Veldig bra. Klart budskap for personer med utviklingshemming. Absolutt. De utfordringene de har møtt under pandemien. Så neste har vi Kristine Bonjers.
Korrekt. Hvordan gikk det etter presentasjonen? Støtte og stolthet gjennom pandemien. Rapport fra en longitudinell studie av 2000 sykehuspersonell. Også. Ja. Mens de får på plass utstyret, så kan jeg si at Kristina, hun er forsker 2 og psykolog på Nasjonalt kunnskapssenter om vold og traumatisk stress, NKVTS. Da gleder vi oss til neste innlegg. Då börjar jag prata så smått så länge. Tusen tack för att jag får vara här och tack för de fina presentationerna innan. Som ni hör så är min norska inte särskilt god tyvärr, så jag kommer prata svenska. Kanske att jag vågar mig på lite svorsk, vi får se. Yes. Så som en kort bakgrund till den här presentationen så spelar, som ni alla vet, sjukhuspersonal en otroligt viktig roll när det gäller vår förmåga att hantera och bekämpa pandemier. Och i det arbetet så möter de flera utmaningar, såsom ökad arbetsrelaterad stress i en miljö som är belastad redan innan. De kan stå i vanskliga arbetssituationer som kan vara okontrollerbara och skrämmande. Man kan behöva ta svåra etiska beslut och utsätta sig för risk för egen fysisk och psykisk hälsa. Och vi vet att stress och att känna brist på kontroll och att uppleva påfrestande händelser påverkar det psykiska välmåendet. Och vi vet också att negativa effekter på det psykiska välmåendet kan påverka personers arbetsförmåga. Och det finns därför ett ganska stort samhällsintresse i att bibehålla och bevara hälso- och sjukvårdspersonals psykiska hälsa för att faktiskt kunna ge en god och högkvalitativ vård. Yes. Och studien som jag ska berätta lite grann för er om, den syftar till att öka kunskapen om hur vi kan göra det genom att samla kunskap om sjukhuspersonals erfarenheter på arbetet under den här pandemin, undersöka vilka konsekvenser olika erfarenheter har för hälsa och arbetsförmåga och se vilka interventioner som kan säkerställa att sjukhuspersonal kan arbeta med bibehållen hälsa under storskaliga kriser. Och jag kommer ge er lite liksom inblick i preliminära data från den här studien, men jag vill att ni bär med er att det här är inte färdiganalyserat ännu, så att det är tillfälligt. Yes. Så det här är en webbaserad studie som utfördes på 4 olika universitetssjukhus i Norge. Kanske är det någon här inne som är med i den, och i så fall stort tack. Vi tillfrågade deltagare som arbetar på Oslo universitetssjukhus, Akershus sjukhus, Sankt Olav och universitetssjukhuset i Nordnorge. Och jag ber om ursäkt om jag fick några namnsfel här. Det har inte det här lika mycket i ryggmärgen som man har om man är utbildad i Norge, tror jag. Vi har i studien applicerat en in vivo longitudinell design då vi har försökt samla in data vid de olika smittotopparna. Och vi har skickat ut enkäter och bjudit in deltagare vid 3 tidpunkter i maj 2020. December 2020 och i april-maj 2021, och lyckats ganska bra tycker jag själv med att fånga de här olika topparna. Och jag ska säga att den här grafen visar antal inlagda patienter med covid-19 på sjukhus i Norge, där staplarna representerar nya inläggningar per dag och den gröna linjen det kumulativa antalet. Här ser ni lite demografiska data kring de personer som är med i vår studie vid de olika tidpunkterna. Vi fick totalt svar från 1969 personer. En del deltar i alla mätpunkter, andra i 2 och någon bara i 1. Den typiska deltagaren är en kvinna med medelålder på omkring 43-44 år. De allra flesta är sjuksköterskor. Vi har också med några läkare, en del annan klinisk personal och även vissa personer som inte jobbar kliniskt. Ungefär hälften har arbetat med covid-19-patienter, antingen på covid-kohort eller i andra sammanhang eller i intensivvård.
Och det som jag framförallt reagerar på med den här bilden är att vi ser att omkring 20% av våra deltagare, oavsett om man har arbetat med patienter med covid-19 eller inte, har förhöjda nivåer av depression och ångest. Och tittar vi närmare på det så ser vi att de personer som har arbetat med patienter med covid-19, de skattar högre grad av posttraumatisk stress, av depression och ångest, högre grad av burnout eller utmattelse, tror jag det heter på norska, va? Ja, tack. Också lägre tillgång till behovsbaserat stöd från arbetsgivaren. Och vi ser också att personer som har arbetat med patienter med covid-19 i högre grad har upplevt sin arbetssituation som oförutsägbar. Man har haft fler vanskliga erfarenheter med att använda smittvärnutstyr. Det kan vara både att det har funnits bristande tillgång, men framförallt att man faktiskt fått ont av själva utstyret, alltså att man har fått skador av det. Man har i högre grad beskrivit att man är otrygg på arbetsplatsen och upplevt förhöjd arbetsbelastning. Och just den punkten kommer bara fram med den andra mätpunkten, vilket jag tänker är ganska logiskt, för då såg vi också den här stora toppen av inläggelser. Det som är goda nyheter är att de allra flesta av våra deltagare skattar att de har en god social arbetsmiljö på jobbet, så man känner gott stöd från sina kollegor och man känner sig trygg med dem. Vi frågade också våra deltagare vad de tyckte om den information och träning de hade fått från arbetsgivaren om de tilltag som sjukhusen hade satt in. Och då lät vi dem skatta 0-10 hur nöjd man var med den information och upplärning man hade fått för att kunna utföra sina medicinska arbetsuppgifter. Och hur nöjd man var med den information man hade haft om vanliga stressreaktioner och vad som kan hjälpa. Samt hur nöjd man var med olika tilltag som sjukhuset hade satt in för att främja smittvärn, organisation och schemaläggning. Samt för att reducera stress hos de ansatta. Och då ser vi att man generellt är ganska nöjd med den information man har fått kring hur man ska göra sitt patientnära arbete. Och vad man har gjort när det gäller organisation och schemaläggning. Men man skattar den information man har fått om stressreaktioner hos sig själv och de tilltag som har satts in för att reducera ens egen stress lägre. Slutligen så ska jag prata lite grann om resultaten eller svaren på en fråga som vi ställde i slutet av enkäten, som handlar om vad man är stolt över att ha kunnat få till på jobb under de senaste 2 veckorna. Och det vi har analyserat här hittills kommer från 400 svar under den första mätpunkten, alltså i början av pandemin. Och vi ser då att personal finner stolthet både i professionella aspekter av sitt arbete, men också i personliga egenskaper och upplevelser. Man uttrycker stolthet över att ha varit på jobb, att ha lärt sig någonting nytt, att ha hjälpt patienter och kanske gått den extra lilla milen, att samarbeta med andra eller att be om hjälp. Men man uttrycker också stolthet över att ha haft en work-life balance, ha fortsatt vara positiv, att ha kunnat anpassa sig till en ny situation och använda nyttiga coping-strategier, att ha hjälpt sitt land, men också sånt som att inte ha blivit sjuk, att ha sluppit vara i karantän eller helt enkelt för att ha överlevt. Och jag tycker det där sista säger någonting om vilken oerhört tuff situation det här har varit för många personer. Och som sista slutord, så, eller som lite sammanfattning, så ser vi ju då att personal som har arbetat med covid-19-patienter ofta upplever aversiva situationer på arbetet eller psykologiska symptom samt lägre tillgång till behovsanpassat stöd än personer som inte har arbetat med patienter med covid-19. Och det verkar som att organisationerna har varit bättre på att nå ut med medicinska riktlinjer, riktlinjer för personalvård och psykisk hälsa. Och jag tycker det här säger någonting och vill trycka på det, för att om 20% av vår hälso- och sjukvårdsstyrka
upplever psykologiska vanskningar på arbetet, då har vi ett problem som inte är på individnivå utan faktiskt är organisatoriskt. Och det borde vara av intresse både för sjukhusen och för samhället att åtgärda det så att de personerna som ska skydda oss också faktiskt har resurser för att göra det arbetet. Yes, som slutord, jag har inte varit själv. Det här är min fantastiskt flinka forskargrupp. Ett stort tack framför allt till våra samarbetspartners på sjukhusen. Men framför allt, tusen tack till den sjukvårdspersonal som arbetat under den här pandemin. Dels för ert bidrag till studien, men framför allt för att ni har hållit oss friska. Tack. Tusen tack, Kristina, för att du huskat helsepersonellens problem också i pandemin. Ja, ett väldigt viktigt bidrag som visar en store, både den stora jobben som sjukhuspersonalet har gjort genom pandemin och också de utmaningarna som uppenbart ligger där då. Så tusen tack för det. Nå, ja, nå må vi huske at pandemien ikke ferdig. Og så det var en ting vi har lært oss under korona, hvordan å fungere online. Ikke sant? Og så snakke med folk i joggebukser eller verre hjemme. Jeg skal ikke definere mer, men vi vet hva vi snakker om. Så en av våre foredragsholdere, klart du ikke kom selv, men sendt en presentasjon, en videoopptak, sånn at vi skal spille nå, og så jeg vet at alle skal føle hjemme når vi ser på denne sammen, ikke sant? Det er greit. Men du, kanskje kan si litt om hvem er det? Ja, det er Hege Kristine Dalen, som skal snakke da om helsepersonell i frontlinjen. Hei! Det var litt tjuvstart. Og pandemien gjør det vanskelig å være en well-being champion. Og Hege, hun jobber da som masterstudent på NTNU, men ikke da i Trondheim, så hun fikk ikke til å komme selv. Hun er med i et prosjekt som vi får høre litt mer om nå, veldig spennende innlegg. Så da får vi det. Hei, jeg heter Hege Kristine Natland Dalen, er en bachelor i psykologi, og jeg studerer nå første år i JUS her på Høgskolen i Innlandet, derav min digitale deltakelse. Og jeg har jobbet som forskningsassistent på et internasjonalt forskningsprosjekt kalt The COVID-19 Wellbeing Study det siste halvåret. Men mer enn nok om meg. Nå vil jeg bruke de siste neste cirka 8 minutter på å prate om det å være en well-being champion i forbindelse med tema for årets markering. Mange av dere lurer først og fremst lurer på hva en well-being champion? Jo, det er et utsagn en av deltakerne i våre fokusgrupper kom med når du snakket om hvor hardt hun følte hun måtte jobbe for å opprettholde en god form for livskvalitet som gir sitt arbeid som helsepersonell under pandemien. Og dette er noe jeg skal komme tilbake til i løpet av foredraget, men først så vil jeg gjerne snakke litt om velvære og tvang. Når jeg sier ordet velvære, så hva tenker de fleste av dere på da? Jeg regner med at flere av dere får sånne bilder på nettinga. Spa og massasje og så videre, eller er det bare meg? Ofte så ser man at folk får et økt behov for velvære når man opplever stress. Mener derimot ikke at tilstedeværelsen av stress nødvendigvis er sammenfallende med fravær av well-being og velvære. Men det kan være tilfelle. En av hypotesene våre er at mangel på adaptive og gode mestringsstrategier medfører dårlig livskvalitet hos folk flest, og særlig hos helsepersonell, når de har stått i den krevende arbeidssituasjonen de har over såpass lang tid. Et nærliggende spørsmål er da, hva er stress egentlig? Jo, for det første er stress en subjektiv opplevelse av ubalanse mellom egen kapasitet og muligheten til mestring versus utfordringer. Og for det andre så handler det om hvordan man velger å tolke de truende, utfordrende eller skadelige stimuliene som er da avgjørende for hvordan man forholder seg til det, eller løser det, eller prøver å fjerne stresset. Generelt kan man jo si at kilden til stress kan være lik blant folk, men opplevelsen og dernest også mestringsstrategien er ulik blant folk.
generelt da, så ser vi at den enten tyr til problemfokusert strategi, altså at man prøver å løse stressårsaken direkte, eller at man jobber med å regulere de følelsesmessige reaksjonene som stresset medfører. Og det her vi har måttet ty mest til, i og med at ingen av oss kunne ha fått viruset til å fordufte, uansett hvor mye vi har måttet ønske det. Det jo noe som samfunnet først har åpnet opp igjen, at vi kan se hvor gode de her følelsesreguleringene våre har vært, og ikke minst hva de har gjort med oss. De færreste foretrekker å leve med ubehag og ubalanse over tid, og det derfor vi ser en generell tendens til å ty til velvære for å prøve å ha god livskvalitet. Og med det sagt, velvære kan være så mangt, og det noe mange føler pandemien på en eller annen måte har tatt fra dem eller gitt dem, da muligheten til å redusere stress i hverdagen, eller redusere den opplevelsen av vedvarende ubehag, grunnet alle de belastningene pandemien medfører. Neste spørsmål da, hva tvang? Og tvang ikke nødvendigvis en fysisk handling hvor noen presser noen til å gjøre noe mot sin vilje. Tvang kan i aller høyeste grad være indirekte. Jeg tør påstå at under pandemien har vi alle opplevd det her i større eller mindre grad. I Norge har vi plutselig måttet innrette oss etter noen av de mest inngripende tiltakene i fredstid. I over 560 dager har vi fått både påbud, forbud og anbefalinger å forholde oss til. Å forholde seg til påbud og forbud er på sett og vis enklere å forholde seg til en anbefaling. Hvorfor det? Jo, fordi at påbud og forbud de er normativ, og de har direkte rettsfølger, som for eksempel du får en bot for å bryte karantenereglene. Anbefalinger derimot, de kommer jo fra autoritative og pålitelige kilder, og de sier noe om ønsket adferd. Det betyr derimot ikke at vi må følge dem. Og hva er konsekvensen da av å ikke gjøre det? Jo, for smittefare er en ting. Det har jo vært det største fryktmomentet under pandemien. Det andre er jo sanksjonene som følger av gruppene du tilhører, eller samfunnet for øvrig. Så for eksempel blikket som du får av folk hvis du ikke har brukt munnbind på butikken, eller på bussen. Og det er jo de her sosiale sanksjonene som på en måte er mye verre enn rettsfølgene, for når man først har blitt sanksjonert av andre, så er det så vanskelig å vinne tilbake deres tillit. Og da er det jo det her fenomenet vi på engelsk kaller perceived coercion, hvordan man opplever tvang, en opplevelse av å ikke ha noe valg eller ha begrenset valgmuligheter. Og det er en ganske kompleks sammensetning av faktorer både i deg selv og da i møte med omgivelsene dine som kan bidra til denne opplevelsen av tvang. Vi ser da at de samme teoretiske premissene, velvære og tvang, gjør seg gjeldende hos folk flest og helsepersonell, men på ulikt vis i grunn av ulike kilder til stress. Hos folk flest har det i stresset medført primært uforutsigbarhet. Noen liker det, og andre misliker det. Mye av det beror på personlighet, da noen skårer både høyere og lavere på planmessighet versus spontanitet. Generelt da, så liker jo vi mennesker å ha en viss grad av stabilitet med hensyn til noe aspekt i livet vårt. Selv om vi kan like det overraskelsesmomentet i hverdagen. Uforutsigbarheten som pandemien har medført har i stor grad omhandlet smittefare. I tillegg til da at det har medført endringer i hverdagsrutiner, og det her har opplevdes som både vanskelig og uoverkommelig av mange årsaker, om det da handler om det økonomiske, sosiale eller det relasjonelle aspektene av livet ditt. I tillegg så ser man jo at sosial isolasjon har gjort seg særlig gjeldende hos folk flest. Fra sosialpsykologien så vet vi jo at tilhørighet har vært og fortsatt er sentralt for vår overlevelse. Det å være gjensidig avhengig av relasjoner til andre har gjort at vi som art har overlevd mange tidligere, både små og store utfordringer siden tidenes morgen. Og hvis man måler hjernebølgeaktivitet, så ser man at det å være fysisk adskilt fra andre, det å oppleve å bli sosialt utestengt og det å føle seg isolert aktiverer de samme områdene i hjernen som om noen påfører deg direkte fysisk smerte. Kort sagt så har tilhørighet til andre mange flere fordeler. I tillegg så ser man jo at folk har vært i en konstant form for kriseberedskap i et forsøk på å prøve å være forberedt på at det verste kan skje, og at man må handle raskt om det da enten gjelder på jobb, eller i privatlivet sitt, eller begge dele. Så var det på tide å snakke om helsepersonell. Helsepersonell har opplevd tvang og velvære i større eller mindre grad, gitt variasjon i smittetrykk og arbeidsforholdene deretter mellom land og geografiske områder. Primært baserer jeg mine uttalelser på internasjonal litteratur her. Kinesiske myndigheter var tidlig ute med å omtale sitt helsepersonell som de hvitkledde soldatene.
i et forsøk da på å vise offentligheten hvor viktig deres rolle var for samfunnet i møte med denne krisen viruset skapt. Dette noen av uttalelsene de hvitkledde soldatene har senere uttalt etter møte med covid-19. Hvem skal hjelpe først og sist? Og hvem skal få ta i bruk den siste respiratoren? Og kan jeg hjelpe de her pasientene når jeg selv mangler beskyttelsesutstyr? Og hvordan skal jeg klare å være til stede for en pasient som dør uten sine kjære? Og jeg orker ikke et minutt til på vakt, men jeg vil heller ikke hjem i frykt for å smitte mine nærmeste. Så jeg vil si med andre ord, hvordan skal vi forvente at dem som skal hjelpe oss, når vi er som mest syk, redd og sårbar, skal klare å yte best mulig helsehjelp når de selv står i en vanskelig krisesituasjon? Og ofte da uten de mestringsstrategiene, om det så er problemfokusert eller emosjonelt, som de er vant til å bruke. Dette er jo en gruppe som har vist seg å være villig til å offre seg selv for å redde flest mulig andre. Og det er det mange grunner til. De har avlagt en yrkesmessig og etisk plikt til å bruke sin kompetanse best mulig. Noen har vel også følt seg kallet til å hjelpe. Samtidig har sykepleiere, leger og mange flere opplevd at de må innfri allmennhetens forventninger, i tillegg til å håndtere mangel på smittevernsutstyr og foreta valg som til syvende og sist får konsekvenser for pasienten, seg selv og sine kollegaer og familiemedlemmer. Konsekvensene blir da deretter. Man ser at det er en større fare for utmattelse blant helsepersonell, og i tillegg så har de hatt mangel på psykisk helsehjelp. Der har da vist seg at det er flere som nå utviser symptomer på moralske skader, som man ofte finner hos krigsveteraner. Så var jeg tilbake til det utsagnet «well-being champion», for hva betyr det egentlig? Jo, det å måtte jobbe hardt, nærmest konkurrere om, og få til å opprettholde god livskvalitet som helsepersonell. Hvor da den største konkurrenten er seg selv. God kunnskapsformidling, og ikke minst god kunnskapsutvikling, i tillegg til kollegial støtte, er noen av de faktorene som har kunnet bidra til en opplevelse av velvære situasjonen til tross. Så totalt sett kan man si at det er et ganske sammensatt bilde av hvordan helsepersonells psykiske helse har blitt påvirket av arbeidet sitt under pandemien. Kort sagt, så er nettopp det her vi forsker på. Formålet med våre studier er at vi ønsker å forstå hvordan opplevelse av tvang kan ha påvirket den psykiske helsa til den generelle befolkningen, og spesielt hos helsepersonell. Jeg valgte å spare det viktigste til slutt. Hvordan kan man gjenopprette og videreutvikle livskvalitet, noe som pandemiens verste dager er forbi? Livskvalitet er subjektivt, og man må selv definere hva som gir en glede og lyst på livet. For det er det som er velvære. Hva det som er velvære for meg er trolig helt ulikt hva det betyr for deg. Og det kan også endre seg i tråd med endringer i livssituasjonen din for øvrig. Samlet sett så har man sett at forskning på pandemien frem til nå, og forskning fra tidligere krisesituasjoner, har vist at noe av det mennesker trenger for å ha det bra, det er å gjenopprette og videreutvikle relasjoner til andre. Og det her i ulike nettverk, om det er på arbeidsplassen, på trening, i musikkgrupper, med nære og fjerne venner. Uansett så er felles for dem alle sammen muligheten til fysisk interaksjon og det å skape opplevelser sammen. Det er en følelse av tilhørighet her som er særs viktig etter en tid hvor en sosiale identitet har blitt redusert eller fratatt, og hvor tøffe prioriteringer ofte har måttet ha gått foran ens egne behov. Og der har jeg brukt opp mer enn nok av tiden min, og da sier jeg bare tusen takk for meg. Tusen takk. Det var ganske mye informasjon. En kort tid, ikke sant? Kanskje, som alle, vi trenger en kort pause. Ja. Tusen takk til Spege. Spesielt for den gamle. Viktig tema, siste vi hørte også, å sette fingeren på mange forskjellige perspektiver for dagens tema. Veldig fint at vi fikk et litt innblikk i den store internasjonale studien også, som de jobber med. Absolutt. Så tusen takk til Hege. Du hører antagelig på oss, og vi har jo ikke muligheten til å gi deg gaven digitalt, ja, men vi skal finne en løsning på det da. Absolutt. Så vi tar en 50 minutters pause til vi fortsetter. Ja, begynner vi igjen 18.30.
forestilling. Og velkommen tilbake. Så vi fortsetter. Ja, vær så god. Med Tom Bamserne, ja. Som skal snakke om partnervold. Ja. I COVID-19-tidene, en pandemi i pandemien. Ja. Det interessant å høre om. Så jeg skal bare... Ja da, og Tom da professor og jobber på Brøset, på kompetansesenteret der. I psykisk helsevern, og også koblet på Karolinska Institutet i Stockholm. Så nå får vi et innlegg fra en erfaren herremann. Vær så god. Tusen takk. Takk skal du ha. Jeg kommer være den andre som ikke prater norska her. Gudskelov så har jeg haft god hjelp av mine medarbetare her, Camilla og Merete, som lyckades få presentationen att bli skriven på norska i alla fall. Det enda engelska jag kommer att ta det är titeln på ett paper som vi har just skickat in. The Impact of Lockdown on Intimate Partner Violence, Prospective Total Population Cohort Study. Och då är vi några stycken som har gjort det här. Det här är ett projekt som är en samverkan mellan Bröset och politiet här i Tröndelag. Och det är Merete Nesset, det är Camilla Gudde och så Gromets son från politiet här. Då kan man ju tro så här att vi planerade att det skulle bli covid i studieupplägget. Egentligen är det inte så, utan vi har det som jag ska prata om nu, eller alldeles strax, det är egentligen en del resultat ifrån ett större projekt som vi bedriver om partnervåld i Tröndelag. Och det projektet det är för att vi vill se vilka faktorer av betydning för tillbakafall i partnervåld finns, så att man kan se vilka faktorer och vilka tilltag som kanske kan vara effektiva för att förebygga mera partnervåld. Och den här studien pågår från 2015 till 2021, så vi är alltså inte klara med den ännu. Och det ska vara uppföljningsmaterial på den. Men vad vi har här är samtliga registrerade partnervåldssaker i Tröndelags politidistrikt. Och vi har också, eftersom politiet har en kvalificerad utbildning i att göra riskbedömningar, så har vi de här riskverktygen med oss också i detta. Vi samlar in vilka tilltag som görs och vi följer upp om det blir gentat partnervåld. Och jag tänkte inte gå igenom den här helt och hållet, men bara visa lite grann för den här. Det här är det verktyg som man använder, som är ett internationellt verktyg för att bedöma risken för återfall i partnervåld. Och då bedömer man tar reda på hur det ser ut för utövare när det gäller hur mycket fysiskt våld det har varit, om det är trusler, om det är eskalerande och så vidare. Man kikar också på psykosocial tillpassning som man vet har betydelse, som kriminalitet, relationella problem, och sedan så ser man inte minst på sårbarhetsfaktorer hos den som är utsatt, för det har också betydelse. Vad är det vi har gjort nu då med det här? Varför är det relevant att fundera över partnervåld i förhållande till pandemin? Och då vet man det, att partnervåld det ökar vid samfundskriser, såsom naturkatastrofer eller annat. Och en del länder har rapporterat att man indikerar, fast man inte riktigt vet, men man tror att det har varit en ökning av partnervåld under pandemin. Men nu är det så att det här är inte naturkatastrof, ja, det är en slags naturkatastrof, men den har ytterligare aspekter på sig, och det som har betydelse för det som har med partnervåld att göra. Och det är att de restriktioner som alla har varit utsatta för, de gör att personer inte kan röra sig eller bevega sig utanför hemmet, och det gör att våldsutsatt och våldsutöver är tvungna att vara samman mycket mer än de var tidigare. Och att många institutioner har varit i partiell eller total lockdown, alltså sådana där det finns hjälptilltag för de som är utsatta,
har ju reducerat möjligheten till uppdag och varsel om våld. Och då är det politiet som har varit en av de få offentliga aktörerna som egentligen inte har varit lockdown. Så vad vi har gjort är att vi har tittat då på det så långt som vi har i det här data fram till 2020. Och för nedstängningen i mars 2020 så var det 745 saker som anmäldes till politiet. Det är alltså 15, ungefär 15 saker per månad. Under nedstängningen i mars 2020 fram till så långt som vi har kikat på nu till december 2020 så var det 229 politisaker. Och detta är alltså en 54-procentig ökning. Så det är en ganska massiv ökning utav politisaker. Och utöver detta så finner vi också några andra saker som är av intresse. Och det är att våldsutsatta som är födda utanför Norge, normalt sett så är de överrepresenterade när det gäller att vara utsatt för partnervåld. Men under pandemin, under lockdown, så är de kraftigt underrepresenterade. Och det tål att fundera på vad det handlar om det. Vi har en del tankar om det, men vi får väl se. Sen ser vi det att när polisen gör sina riskvärderingar med Sara verktyget så ser man att det är under lockdown så är det högre risk för återfall för nytt våld i nära framtid. Man ser att de våldsutövare som vi har under pandemin eller under lockdown, de har en högre förekomst av tidigare problem i parförhållandet. Och det är inte så att det här är sådana som aldrig har varit ägnats åt partnervåld tidigare, utan det är lika vanligt med fysiskt våld under lockdownperioden som det har varit tidigare. Så att det här är personer som både aktuellt och tidigare har. Det här är alltså partnerrelationer där partnervåld har förekommit tidigare, men det har inte kommit upp till politinivå, om man uttrycker sig så. Och de våldsutsatta har fler med otrygg livssituation, och det kan nog hänga samman med att de har ingenstans att ta vägen. De är hemma, de är inlåsta med utövaren. De kan inte gå till sin mamma, som kanske är i lockdown hon också. Och vi har inte de här institutionerna som de kan ta sig till. Och det är flera som har personliga vansker. Så att de konklusioner som vi har av det här är att ja, vi visste att det var ett stort samhällsproblem före covid, men det har massivt ökat under den här tiden. Så att de misstankar som man hör internationellt, de bekräftas i den här undersökningen. Vi var ju så pass heldiga att vi hade ju redan en insamling. Så vi vet hur det var i den här totala populationen i Tröndelag för pandemin. Och kan du säga att det är 54% fler saker. Vi ser också det att de våldsutsatta var mer sårbara under nedstängningen. Och vad man måste göra är att ett budskap som vi måste försöka få ut är att när det blir samfundskriser, man får inte lockdown för att ja, som vi säger där, pandemi plus nedstängning, det är dubbelkris för våldsutsatta, och det betyder egentligen att nedstängningen har också priser. Och det här är ett av priserna, att vi får väldigt mycket fler våldsutsatta kvinnor i partnersammanhang. Tack ska ni ha. Tusen tack. Tom. Tusen tack. Ja, tusen takk for veldig nyttig og viktig innlegg med ja, alarmerende funn. Ja. Så her er det viktig at vi følger opp. Skikkelig pandemi, ikke sant? Ja, veldig, veldig. Men neste, snapshop, vi går fort. Vi går til Odd Morten Mjøen. Ja. En veldig interessant tema. Da skolen stengte, hjemmeskole for elever med behov for tilrettelegging. Mm-hmm. Jeg husker min sønn som 15, når det var stengt, sa at beste delen av skolen bort, men verste delen fortsatt her. Så, vær så god. Takk skal du ha.
Veldig hyggelig å bli invitert til oss og delta her. Dette her jo, jeg har jo forsket mest på, i hvert fall i dette prosjektet her, inkludering av elever med funksjonsnedsettelser i skolen. Og jeg har samarbeidet om det prosjektet her. Vi fant ut at vi måtte gjøre en undersøkelse om hva som skjedde med situasjonen for de elevene som hadde behov for tilrettelegging i skolen. Så det var utgangspunktet. Jeg jobbet sammen med Joakim Kaspersen og Beate Hygen på NTNU Samfunnsforskning. Og dette var et prosjekt som jeg gjorde gjennom NTNU Samfunnsforskning. Målet for prosjektet, altså det var jo hvilke konsekvenser har stengningen hatt for elever med behov for tilrettelegging. Men når det gjelder dette fremlegget jeg skal ha for dere i dag, så skal jeg gå litt mer spisser inn på det. Og temaet som jeg skal snakke om i dag er hvordan det her situasjonen, eller hva det er som påvirker foreldrene sin opplevelse av hjemmeskolesituasjonen. Hva er det som gjorde at noen var mer opplevde som bedre, som var mer fornøyd enn andre? Det vi gjorde var jo at vi laget en spørreundersøkelse, og den distribuerte vi gjennom interesseorganisasjonene, de la det ut på sine hjemmesider, og også via sosiale medier. Og det gjør jo at vi kan jo ikke si noen ting om svarprosent i denne undersøkelsen her, for det har ikke vi mulighet til å kontrollere. Men mange av brukerorganisasjonene distribuerte den, og vi fikk forholdsvis brukbart med svar. Det var faktisk 755 foresatte som svarte på denne undersøkelsen. De representerte 66% gutter, og 34% var jenter. Hvis vi ser på spesialpedagogisk hjelp i grunnskolen og ser på vedtakene, så er det da 68% gutter som har vedtak, og 32% jenter. Sånn at vi traff jo rimelig bra akkurat på det da. Her ser dere også en fordeling mellom de ulike trinnene på skolen. Det var jo størst, det var jo 5. til 7. klasse, minst på videregående skole, og det var kanskje naturlig å gjøre at det var foreldrene som svarte. Når det gjaldt fordelingen i fylkene, så hadde vi svar, respons fra alle fylkene, men det vi så var at det var en litt høyere andel fra Trøndelag. Kanskje det har noen ting med at vi distribuerte det kanskje litt mer gjennom våre nettverk, men i hvert fall så var det litt mer fra Trøndelag enn resten av landet. Når vi så på hvem var det som svarte, eller hvilke vansker hadde eleven eller barnet til de her foreldrene som svarte, så ser vi at det fordelte seg på den måten her. Jeg skal ikke gå inn på tallene, og her vet jeg faktisk ikke hva som er representativt. Og her er det over 100%, fordi at noen har jo krysset på flere vansker. Sånn at det kan gå både hen at den hadde hørsel- og synsvansker, for eksempel. Men i hvert fall var det her den sammensetningen av respondenter. Så vi skal se litt på hva som hadde betydning for om foreldrene var fornøyd med opplæringstilbudet eller ikke. Men først skal vi se på hva som ikke hadde noe betydning. Og det var faktisk også ganske overraskende, fordi at de sosioøkonomiske faktorene, der så vi ingen forskjell. Vi så heller ingen forskjell i grad av vanske, og det jo hadde vi trodd kanskje at dem som hadde alvorligst grad av vanske, at det var dem som var kanskje at de slo ut på at de var mindre fornøyd, men det så vi ikke. Og vi hadde også noen spørsmål om hjemmeklima, altså hvordan var klimaet hjemme under nedstengingen. Det hadde heller ikke noe innvirkning i våre funn. Nå må jeg si at her, jeg sa at det var 755 som hadde svart, men dem som svarte på, vi hadde et spørsmål som alt i alt, hvor fornøyd var du? Og på det spørsmålet var det 470 som svarte, sånn at det er utgangspunktet for de her tallene her. Og så var det noen områder som hadde negativ sammenheng. Og det var dem som hadde flest timer hjelp før koronaen slo til den 12.–13. mars. De var minst fornøyd. Og
jo flere timer de fikk under, flere timer hjelp de fikk under stengingen, dess mer fornøyd var de. Det er jo heller ikke noe veldig overraskende. Det som var, men det som er liksom, nå kommer jeg til rosinen i pølsa her da, hva var det vi faktisk fant ut her? Og det er kanskje ikke så veldig oppsiktsvekkende, men hvilke, hva er det som har hatt størst effekt? Hva var det vi fant ut at det som var viktigst? Det var selvfølgelig kommunikasjon med skolen. Der fant vi et veldig klar sammenheng, veldig sterk sammenheng i forhold til hvor god hadde kommunikasjon vært, og hvor fornøyd var foreldrene alt i alt med tilbudet. Vi fant også at hyppig kontakt mellom lærer og elev, det rapporterte de også på, at det jo var viktig for at de skulle være fornøyd. Og foreldreveiledning. Altså om, men de to siste her hadde ikke så sterk sammenheng som kommunikasjon med skolen. Sånn at hvis jeg skal prøve å runde av, da, prøve å komme en konklusjon, og det er jo ikke oppsiktsvekkende da, sammenhengen mellom god kommunikasjon og medvirkning under koronastengingen av skolene, var, altså, ga en positiv opplevelse av opplæringen, eller i hvert fall at de var mer fornøyd med det, og det peker jo på betydningen av å legge til rette for god involvering av foreldre når de skal utvikle. Jeg har sagt nye tiltak her da. Vi kan jo si at koronastenging var et nytt tiltak, men i hvert fall så er det noen ting en skal være bevisst på. Hvis at vi nå får en oppblomstring igjen, ny nedstenging, så er akkurat det med å involvere foreldrene er det som er det viktigste i forhold til vår undersøkelse. Takk for meg. Takk skal du ha. Takk skal du ha, Morten. Ja, viktig budskap her også. Hvor viktig kommunikasjon og kontakt med foreldre er, det må vi ta med oss videre i arbeidet med denne gruppen her. Ingen snapshop er snapshop uten en god som trøndersk forskning, ikke sant? Ja. Det må vi ha. Så vi kommer med en ny tema fra Arnhild Myhr og Renate Kleivhaug Vesterbækmo. Nesten. Takk skal du ha. Ja. Psykisk helse og velvære blant trøndersk ungdom i koronatiden. Da skal vi finne fram fila deres. Arnhild er da PhD og forsker på SINTEF Digital. Og Renate er rådgiver på Korus Midt, kompetansesenter Rus og St. Olavs. Så da gleder vi oss til å høre på dere. Bare få utstyret på plass. Skal du få mikro også? Jeg kan jo begynne å snakke så vidt. Hei, hei. Som sagt så har vi samarbeidet om en artikkel som vi relativt nylig har publisert da. Da vi så på psykisk helse og velvære blant ungdommen i Trøndelag under korona. Vi har brukt, tatt utgangspunkt i Ungdata. For de som ikke kjenner Ungdata, så er det mulig å lese opp om det på ungdata.no. Men våren 2020 så skulle for første gang alle kommunene i Trøndelag gjennomføre Ungdata samtidig. Det gikk jo en liten stund, og det var mange kommuner som fullførte, og så var det noen som var i gang. Og så kom jo korona, og da i samråd med Ungdatasenteret så ble vi enige vi i Korus da, om å avslutte den ordinære Ungdata-undersøkelsen, samtidig som vi ønsket da å lage en egen korona-undersøkelse. Og mange av de spørsmålene som inngår i den koronaundersøkelsen er jo de samme som er i Ungdata. Og da kunne jo da jeg og Arnhild ta et dypdykk i det her og prøve å se på om vi fant noen forskjeller mellom det som ble besvart før nedstengingen
og hva som da ble besvart under nedstengning. Og dette var da 3 måneder inn i pandemien da denne undersøkelsen ble gjennomført. Samtidig så har vi jo datatall lenger tilbake i tid, så da hadde vi også mulighet til å se på trend. Og så har vi jo i tillegg da, til det som ikke inngår i artikkelen vår, nå har jo kommunene i Trøndelag gjennomført en ny ordinær ungdata, så da kan vi da presentere tall for dere i dag som går på 2021-tall. Men de variablene vi så på var livskvalitet, altså hvem som rapporterte høye nivåer av livskvalitet, livstilfredshet, høye nivåer av depressiv symptomtrykk og ensomhet. Og som man ser bare på en kjapp prevalens, så fant vi ut at det var en betydelig reduksjon blant gutter og jenter som rapporterte høy nivå av livskvalitet og livstilfredshet. Og de her var da signifikant for begge kjønn. Mens det var kun en liten økning i andelen gutter og jenter som rapporterte høy grad av depressive symptomplager og ensomhet. Mens de her var da ikke signifikant. Som Renate sa innledningsvis, så ønsker vi å se på om det var noen sammenheng mellom nedstengelser under pandemien i våren 2020, og de 4 endepunktsvariablene, høy livskvalitet, livstilfredshet, høye depressive symptomplager og ensomhet. Og vi ønsker å se om det var noen forskjeller mellom gutter og jenter, og mellom sosioøkonomiske grupper av befolkningen. Denne figuren visualiserer resultatene fra analysene for endepunktsvariablen livskvalitet. Hvis du ser på grafen, så viser den aldersjusterte forekomsten av livskvalitet på de 3 måletidspunktene, der det første måletidspunktet er våren 2020 før pandemien inntraff. Den midterste er under pandemien, altså den koronaundersøkelsen. Og 2021 er de ferske tallene som ble presentert nå i vår, altså et år etter nedstengingen. Vi ser også forskjellene mellom de sosioøkonomiske gruppene, der den grønne linja eller punktene indikerer de personene med høy sosioøkonomisk status, den røde er den med medium, og den blå er den lav sosioøkonomisk statusgruppa. Og det vi fant er at vi fant en tydelig sammenheng mellom, en negativ sammenheng mellom livskvalitet og på nedstengelser på våren 2020. Og ut av grafen så ser vi at det er en betydelig reduksjon av forekomst av høy livskvalitet, både blant gutter og jenter, men at den er på vei opp igjen i 2021, og da spesielt hos gutter. Hos jenter er den mer stabil, sånn som den var våren under nedstengelser. Jenter de rapporterer i mindre grad høy livskvalitet sammenlignet med gutter, og vi ser at det er et tydelig sosioøkonomisk mønster, der grupper med høy sosioøkonomisk status rapporterer høyere livskvalitet sammenlignet med grupper med lavere sosioøkonomisk status. Denne grafen viser forekomsten av høy livstilfredshet hos jenter og gutter. Og vi ser at likeens som livskvalitet, så vi en negativ sammenheng med nedstengelser. Vi ser at forekomsten av høy livstilfredshet gikk ned både hos gutter og jenter under pandemien, men den er på vei opp igjen nå i 2021. Hos jenter ser vi et tydelig sosioøkonomisk mønster med høyere forekomst blant grupper med høy sosioøkonomisk status. Denne forskjellen er ikke like tydelig hos guttene, og i 2021 ser vi at den nesten er utjevnet. Dette her utfallsvariabelen depressive symptomplager. Her har vi måletidspunkt fra 2014 og frem til i dag i 2021. De 2 første måletidspunktene er gjennomsnittsverdier for 2014-2016 og 2017-2018. Vi fant ingen sammenheng mellom nedstengelser og depressive symptomplager hos gutter, og kun en svak sammenheng hos jenter. Deremot så ser vi at det har vært en ganske jevn og svak økning med depressive symptomplager over tid, spesielt hos veikjønn og spesielt hos grupper med lav sosioøkonomisk status. Det vi fant
hvis dere ser på det neste siste måletidspunktet hos jentene, så det under nedstengelser, og det ser vi jo at forskjellene mellom jenter med lav og medium sosioøkonomisk status så å si redusert, men at den har blitt økt igjen nå i 2021. Oi, og medium. Oi. Den siste utfallsvariabelen vår, det var ensomhet. Og her også så vi litt overraskende egentlig ingen sammenheng med den samme nedstengelsen våren 2020. Og det var vi ganske overrasket over. Men samtidig så ser vi at det har vært en jevn økning i ensomhet over tid, og spesielt hos gruppen med lav sosioøkonomisk status, og da spesielt hos jenter. Her også ser vi litt det samme mønstret at under pandemien så ble forskjellene mellom høy og medium sosioøkonomisk status vesentlig redusert, men for så øke igjen nå i åpningen i 2021. Så kjapt oppsummert, det var en redusert livskvalitet og livstilfredshet blant gutter og jenter under nedstengingen, men at den nå på vei opp i 2021 da, for alle grupper. Sammenheng mellom nedstenging og høyt nivå av depressive symptomplager, men da kun hos jente. Og overraskende, ingen sammenheng mellom lockdown og ensomhet, men også at vi da finner tydelige sosioøkonomiske mønster, og også da spesielt blant jente. Takk for oss! Takk skal du ha. Det var spennende. Jeg bare tar den. Ja, nok et veldig bra innlegg. Det var det. Med hvordan denne pandemien vår også selvfølgelig har påvirket ungdommen på forskjellig vis. Og jeg, vi er fortsatt ungdom, ikke sant? Ja. Så det, vi er berørt at man forsker på oss. Og ingen som helst tvil om det. Men jeg er fra Verdalen, ikke fra Trøndelag, så derfor er jeg i Telerik. Ja. Neste foreleser er på vei inn. Silje. Så vi bare venter litt, så ja. Her er det, vet du. Silje Fledmark med tittelen Helsefremmede arbeidsplasser. Hva har vi lært etter 2 år med pandemi? Silje, hva har vi lært? Vi får se. Ja, mens Jeanette ordner fil og Silje får på seg utstyret, så kan jeg si at Silje er da master i psykologi og jobber på Institutt for psykologi på NTNU. Jeg har gjort det før i dag. Så da gleder vi oss til neste innlegg. Så fint. Her har vi en. Har jeg en som trykker, eller? Bare trykker der. Ok. Vær så god. Yes. Hei. Stas å være ferdig med pandemi. Jeg heter Silje Fledmark. Jeg er doktorgradsstipendiat ved Institutt for psykologi ved NTNU. Og jobber i forskningsgruppa Helsefremmende arbeidsplasser. Og har litt ved en tilfeldighet endt opp nå med å skrive en artikkel som en kollega fra Beijing om det her med helsefremmende arbeidsplasser under pandemien. Og hva har vi egentlig lært om det her gjennom 2 år med pandemi? En ting som jeg bare synes har vært så interessant å observere med meg selv, er at når jeg sitter og skriver på denne artikkelen, den skal sendes inn i desember, og så skrev jeg om pandemien som pågår, og så åpnet vi samfunnet, og så var pandemien over, dagen etter på kontoret, fortid. Det synes jeg var ganske gøy. Da var jeg ferdig med det. Nå kan vi skrive om pandemien som var. Og så satt jeg meg ned, litt sent ute som vanlig, i går, og skulle lage presentasjon til i dag.
Og nå jeg gått på vei inn I å skrive en doktorgrad om helsefremmende arbeidsplasser, og så skulle jeg prøve å hvordan forklare det. 8 minutter senere. Organisasjonspsykologiske teorier og modeller på 8 minutter. Det går jo ikke. Så jeg googlet det. Det gjorde jeg. Jeg gikk på Google, og så skrev jeg, hva helsefremmende arbeidsplasser? Og så modeller og figurer og ressurser og krav og utfall. Men det som jeg synes var så fint, Google sa at en frisk og glad arbeidstaker en mye mer produktiv arbeidstaker enn en som utslitt og utbrent. Og så trenger vi egentlig ikke å si noen ting mer om det. Og så har jeg sittet nå og jobbet med det her I snart et år. Og det var vanskelig å skulle lage en presentasjon på 8 minutter der jeg skulle si noen ting som dere skulle få med dere. Og så skulle jeg få fram det jeg hadde lyst til å si. Fordi covid-19-pandemien, den har hatt en enorm påvirkning på norske arbeidsplasser og på ansattes arbeidshelse I alle yrker. Vi har blitt påvirket forskjellig. Alle har blitt påvirket på en eller annen måte. Noen har mistet jobben. Noen har blitt permittert på ubestemt tid. Noen står I fare for å miste jobben. Noen utdannet jordmor og må plutselig jobbe som intensivsykepleier. Og hvordan påvirker det oss? Hvordan påvirker det stress? Hvordan påvirker det engasjement og motivasjon? Og hvordan påvirker det helsa til arbeidstakere? Men så måtte jeg velge. Jeg fikk bare 8 minutter. Hva kan jeg snakke om som interessant? Og da lurer jeg litt på om hjemmekontor. Det må være det mest brukte ordet I 2020. Hæ? Alle her har erfaring med hjemmekontor. Forskere, behandlere, studenter, kunnskapsarbeidere. 12. mars, pang, hjemmekontor. Og vi som da jobber med å forske på det her, vi forsker på arbeidsmiljø og arbeidsplasser og helsefremmende arbeidsplasser. Vi har forsket på det I mange år, og vi begynner å vite masse om hva som skal til for å skape god arbeidsmiljø, helsefremmende arbeidsplasser. Men så plutselig, fra en dag til en annen, så arbeidsplassen det her. Hvordan kan vi da bruke alle disse her fancy teoriene til å si noen ting om hvordan påvirker det her ansattes arbeidshelse. Og vi trodde mange ting, og media skrev mange ting. Og så begynner vi etter hvert å få noen resultater, I hvert fall av utfall på kort sikt. Her skulle jeg gjerne hatt en sånn trykk. Hva har vi egentlig lært etter snart 2 år med pandemi? Det har vært noen utfordringer. Vi ser at det faktisk har vært noen fordeler. Og vi vet kanskje mer. Vi vet kanskje noen ting om hvordan fremtidens arbeidsplass vil se ut. Vi vet at vi lever I et samfunn der vi blir mer og mer avhengig av digitale løsninger. Vi jobber mer på tvers av landegrenser. Vi jobber mer digitalt. Og folk jobber I større grad vekke fra arbeidsplassen. Så kan vi kanskje si at denne pandemien med hjemmekontor ga oss en sånn kickstart på fremtiden. Eller kanskje ikke. Vi vet faktisk ingenting om det har gått ganske greit til nå. Men vi ser at når samfunnet nå åpner, så beveger folk seg tilbake til sånn det var. Men ikke alle. Hørte blant annet rett etter at vi stengte ned, så oppdaget Telenor at hei, folk de jobber faktisk ganske greit hjemmefra også, og de trives med det. Kanskje vi skal la de ansatte få lov til å bestemme? Og så går de ut og sier at de åpner for at de ansatte selv kan få lov til å bestemme om de ønsker å fortsette med hjemmekontor. Men så det noen utfordringer, noen ganske store utfordringer, og det noe vi har sett spesielt godt
blant akademikere, studenter, stipendiater, internasjonale forskere som kommer reisende fra andre land til en ny by og sitter på hjemmekontor. Ikke noe sosialt arbeidsmiljø, ikke noe sosialt miljø utenfor jobben. Og så vet kanskje alle her hva konsekvensene av sosial isolasjon er. En annen utfordring når arbeidsplassen din plutselig er kjøkkenbordet, eller sofaen, eller senga, eller soverommet er, hvordan skal vi koble av? Hvordan skal vi få den tida til å ikke være på jobb, den som vi trenger for å restituere muskelen vår som vi bruker på jobb? Hvordan skal vi koble på? Hvordan skal vi la være å bare sette på den vaskemaskinen? Eller bare tørke av kjøkkenbenken eller mikroen som er så møkkete bak meg når jeg sitter på møte. Sist, og så er det noe med det her. Hvordan går det utover den balansen mellom arbeid og hjem? Når arbeidsplassen plutselig har blitt midt i familiesfæren, klarer vi å skape de grensene som gjør at vi fortsatt får til en god balanse? En annen ting. Mange ser det her som en fordel. Og det tett knyttet opp mot pendlertid. Mange bruker 1,5 time hver dag på å komme seg på jobb. De skal ha barn i barnehagen, de skal jobbe 8 timer, og de skal komme seg til og fra jobb. Plutselig så hadde døgnet 1,5 time mer. Plutselig så gikk ikke jobben ut over familien lenger. En stor undersøkelse fra USA har undersøkt hva savner folk mest med det å dra på jobben? Der er knyttet litt til det med fysisk trening. Sykle på jobb, jogge på jobb, komme seg ut. Fordi står opp, joggebukse, ned, fin herifra opp, kanskje, på jobb. Og så middag, kommer meg ikke ut av huset. Folk savner å pendle. Digitale møter. Kanskje nest etter hjemmekontor? Har det fungert? Hvordan har vi møter med folk? Hva slags møter kan vi ha digitalt? Hvordan gjør vi det? Forelesninger digitalt. Hvordan fungerer det? Hva synes studentene? Jeg hadde en forelesning i dag. Halvparten av studentene var med digitalt. Kanskje er det litt personavhengig. Konsultasjoner, som jeg tror kanskje noen her holder på med. Hvordan fungerer det digitalt? Fordeler. Digitale møter. Veldig deilig å slippe å reise til England hver gang jeg skal ha en godt møte med veilederen min. Og plutselig har vi mye flere møter. Vi kan bare ha digitalt. Det kunne vi før også, men vi tenkte ikke på det. Digitale forelesninger. Jeg kunne tatt så mange kurs. I USA, i Australia. Kurs som før, ok, skulle vært på det, måtte reise til Australia, vært med før jeg skulle få tatt det kurset. Konsultasjoner, fryktelig behagelig, når du har alt det andre her, arbeid, hjem, pendletid. Og så kan jeg bare ha en legetime. Ok, nå ringer legen. Stopper skriveartikkel, legetime, legge på. Slipper denne inngripen i dagen. Men så er det her med arbeidsro. Og det var jo noe av det Telenor så. Produktiviteten gikk opp. Folk fikk sitte hjemme i fred. På instituttet vårt så hadde vi mest publikasjoner per ansatt noen gang i fjor. Men så vet vi også at en del gode ideer, mye kreativitet, det oppstår imellom mennesker foran kaffemaskinen. På vei på do, går sammen til kantina. Ok, så nå har folk fått et år eller to med sabbatical til å skrive ut ideene sine, til å publisere på de, til å sitte i fred. Hva blir konsekvensen når vi ikke lenger får den inputen som før var med å skapte samarbeid, nye ideer? Fremtidens arbeidsplass. Er det hjemmekontor? Hva er utfordringen? Hvordan skaper vi et godt arbeidsmiljø og helsefremmende hjemmekontorløsninger? Og så er det dette her banneordet da.
åpent kontorlandskap. Nå vel alle stort sett enige om at pandemier det noe vi kommer til å måtte leve med. Vi må holde avstand. Men vi skal ha åpent kontorlandskap. Vi skal samarbeide. Men vi har aldri vært så produktive som når vi fikk sitte i fred. En hybrid. Kan vi få til en løsning der vi legger opp til en viss andel hjemmekontor, som gjør at vi kan få et kontorlandskap som mer tilpasset de behovene vi faktisk har. Der vi kan få sitte og jobbe fred, ha uformelle møter, og jobbe sånn som vi ønsker å jobbe. Hva med digitale løsninger? Digitale løsninger fungerer for noen. Halvparten av studentene velger å fortsatt gå på digitale forelesninger. Vi velger faktisk fortsatt å ha digitale møter. Det er enklere, det tar mindre tid. Men det er ikke alle typer møter som egner seg. Og det er ikke alle mennesker som synes det er ordentlig med digitale møter. Så hva gjør vi? Hva har vi lært? Vi har egentlig lært at vi ikke vet nok. Men vi har lært at uavhengig av om vi sitter på hjemmekontor eller er på arbeidsplassen, så må vi tilrettelegge for gode sosiale interaksjoner. Vi må forhindre at folk blir ensomme. Vi må hjelpe folk å koble av og koble på. Hvis folk har lyst til å pendle, så må de få lov til det. Hvis det er veldig lite hensiktsmessig for noen å pendle hver dag, så kanskje de ikke trenger det. Og så kan vi bruke digitale møter der det er hensiktsmessig. Vi må gi folk frihet. Vi må gi dem tillit. Vi må lytte til dem og ha tro på at ansatte faktisk vet best selv hvordan de kan utføre arbeidet sitt, uavhengig av om de jobber hjemme eller på jobben. Og så må vi skape de rammene som gjør at folk får til å gjøre det. Og får til å beskytte seg mot forstyrrelser utenfra. Og så må vi følge opp. Og så, helt til slutt. A healthy organization is a successful company, which makes best possible use of its most important asset. It's you guys, the employee. Takk for meg. Tusen takk skal du ha, Silje. Veldig fine perspektiver på det som kanskje mange av oss har tenkt på, og hva som kan bli arbeidsplassen vår fremover. Så jeg imponert et så bredt tema. Du kunne si så mye i 10 minutter. Fordi det var en del som YouTube-videoer en gang, som er som Hollywood movies in 10 seconds, som så Titanic. Det var imponerende. Takk skal du ha. Men det var neste. Vi har Lucia Babiano Espinosa. Her kommer Lucia. Tema ECBT med OCD blant barn og unge. Nettopp. Og Lucia jobber, hun er psykolog og jobber på Prostegata. Og jobber med en doktorgrad på RKBU Midt-Norge på NTNU. Så det blir spennende å høre. Vi får på plass utstyr og få opp fil. Ja. Der ja. Vær så god. Så, hei. Jeg heter Lucia Babiano Espinosa, og jeg psykolog på BUP Klostergata, men jeg også doktorgradskandidat på RKBU. Også det handler om både transhandler, men også transtanker.
mellom 10-3% har også det i verden. Det alt begynner med noen tvangstanker som pasienten får, og da pasienter føler seg som mer enstelig. Da får pasienter tvangshandlinger, og da føler pasienter litt bedre. Ikke sant? Men problemet er at dette blir som en ond sirkel som repeteres. Ingen og ingen og ingen. Vi har en behandling som fungerer veldig bra. Det heter CBT. Det betyr Cognitive Behavioral Therapy. På norsk, CAT. Kognitiv atferdsterapi. Men det er mange barrierer å overkomme i dette behandlingen. Da har vi geografi, stigma, økonomi, tilgjengelighet, eller at kanskje behandlingen kunne være lite tiltalende til ungdommer eller barna. Da får vi en ny barriere som vi hadde ikke tenkt om, ikke sant? Så var pandemien. Da, i året 2017, vi begynte, før at pandemien kom, vi begynte å tenke hvordan kan vi forbedre OCD-behandlingen. Og da utviklet vi SVT-pakken. SVT-pakken har en barnas-app som de bruker med telefonen, foreldres-app som vi også bruker med telefonen, noen psykoedukasjoner-videoer som forklarer hva er OCD, hvordan man behandles OCD, en nettside til terapeuten når de kan kontrollere alt som skjer på appen, og da bruker vi også videokonferanse. Det er for å ha behandlingstimer med webcam. Dette er en eksempel om hvordan psykoedukasjonsvideoer ser ut. I appen har vi 4 videoer som forklarer hvordan er symptomer, hvilke forskjellige symptomer kan man ha, og så videre. Dette er appen. Vi har i appen, kan du se på min liste, som er en liste med symptomer som pasienter kan ha, øvelse, evaluering, hva er OCD, resultat og verktøykasse. I øvelse har vi den ukelige øvelse som pasienter må gjøre hver uke. I mellom timer, som vi har behandlingstimer, får pasienter notifikasjoner for å ikke glemme hva øvelsene eller hvilke øvelsene må de gjøre hver uke. På resultat kan pasienter få tilbakemelding om hvordan går det med resultater, med øvelsene. Som for eksempel, vi har fått alle datene om hvor vanskelig var det for å gjøre en øvelse, og hva de kan se hvordan, når de eksponerer for å gjøre en behandling, for å gjøre en øvelse, stress går nede og nede og nede. Dette er hvordan nettsida til terapeuten ser ut. Og da fra dette nettsida de kan kontrollere alt. De kan lage nye øvelsene eller lage nye notifikasjoner til terapeuter. Og da kan vi behandle pasienter med OCD overalt eller når som helst. Så som jeg sa, i året 2017 begynte vi å blande SVT online, men også på kontoret. Da hadde vi noen behandlingstimer i kontoret. Da også hadde vi noen behandlingstimer med webkamera fra hjemme. Og brukte vi også appen og den psykoedukasjonsvideoer. Men da 2020 kom, og vi var klar for å gå 100% nettet. Da brukte vi bare webkamera, appen og videoer. Nå skal jeg forklare hvordan var data som har vært publisert allerede om det første kohort, fordi vi har ikke publisert den andre kohort.
Så vi har publisert om akseptabilitet, gjennomførbarhet og effekten. Den første gruppen var 25 ungdommer. Og for å publisere effekten, vi har faktisk sammenlignet vår SVT versus på kontoret tradisjonelt CVT som vi har gjort, som Nordløs faktisk har gjort. Om gjennomførbarhet, vi implementerte prosjektet i Bukklostergata, og det fungerte faktisk veldig bra. Alle pasientene fullførte behandlingen, og ja, det fungerte veldig bra. Da med akseptabilitet, vi får tilbakemeldinger fra pasienter, og vi brukte noen skjema som CSQ, VTPS, UEQ, og da tilbakemeldingen er at i generelt behandlingsakseptilitet var høy. Så det betyr at barna og foreldrene likte behandlingen. Med effekten, da brukte vi Cyborg, som er den viktigste test som vi har for å vite alvorligen med OCD-symptomer, SIGAS og CGI. Vi er den grønne linjen. Så prosentsymptomreduksjon ved etterbehandling hadde vi 64%, og tradisjonell behandlingen hadde 53%. Med prosent av behandlingsresponser hadde vi 68%, og tradisjonell behandling hadde 60%. Men i midlertid må disse resultatene forstås i sammen med vår lille gruppe deltakere har vi, som vi har bare 25 pasienter. Men resultatet er at SVT er ikke mindre eller non-inferior to Nordlost eller til tradisjonell terapi. Nå har vi publisert tre artikler om dette, og den fjerde artikkelen som skal publiseres veldig snart, kanskje neste uke faktisk, vi skal se. Og da, OBS, følg med, for vi neste steg er å publisere 100% online kohort-daten. Og faktisk, det ser at det foreløpige resultatene veldig bra ut, vi skal se. Dette er gruppen min. Dette prosjektet var min doktorgradenprosjekt. Men det var en arbeid som var gjort fra gruppa mi. Takk for meg. Ja, tusen takk, Lucia. Veldig spennende innlegg med et prosjekt der dere var tidlig ute. 100% klare til å starte når pandemien kom, så det ble veldig spennende å følge videre. Tusen takk skal du ha. Tusen takk. Vi håper at vi trenger ikke en ny pandemi for å fortsette med sånne forskning. Men vi har dårlige nyheter. Vi er nesten ferdig. Ja, tida går fort. Dagens siste taler. Og så vi har Svein Haseth, som skal presentere oss. Tittelen, angst og OCD teamet under covid-19-pandemien, digital behandling, fra sjokk til mestring. Ja, og Svein er jo da seksjonsleder og psykologspesialist på angst- og OCD-teamet på Nidaros DPS på St. Olavs. Så vær så god. Tusen takk. Det er veldig spennende å være her i dag. Jeg har hørt på alle fine foredragene og litt synd at ikke flere folk, men det er veldig bra at det er igjen såpass mange til slutt. Det siste foredraget. Jeg er en av leder for det som heter angst- og OCD-teamet på Nidaros DPS. Vi holder på med, vi er 12 stykker som jobber da med angstlidelser. Og vi jobber med forskjellige typer angstlidelser som jeg skrev opp her nå. Og det,
Det er manualbasert og medikamentfri behandling vi har, og vi er veldig mye i gruppa. Så det er så mye gruppe jeg skal snakke om i dag, egentlig, da. Behandling i gruppe. Forstått. Ja, nede så står jo de forskjellige lidelsene. OCD jobber vi også med. BDD, kroppsdysmorfobi, det er en lidelse der du er veldig opptatt, nesten slags vrangforestillinger av utseendet ditt. GAD, da, som er bekymringsproblematikk, helseangst, trikotillomani, som er hårnapping, sosial fobi, panikklidelse, agorafobi, spesifikke fobier, og tics og Tourettes jobber vi også med. Da. Så det er ganske mange forskjellige ting. Men essensen er jo at vi jobber da, med å hjelpe pasientene til å regulere tanker, følelser og forholde seg til kroppsreaksjoner på en bedre måte. Da. Det er det som er essensen i alt der. Da. Da pandemien kom, så var det jo litt sjokk for oss også, som alle andre. Jeg tenker det bildet vi ser her, synes jeg er liksom veldig illustrerende. Jeg, for jeg var en av dem som ikke hadde så mye hjemmekontor. Mine kollegaer hadde stort sett hjemmekontor, mens jeg dro på jobb om morgenen, og da så det liksom sånn ut som det her. Helt tomt. Og parkeringsplassene og alt var ledig på jobben og sånn. Så det var en veldig rar opplevelse, egentlig, som jeg husker veldig godt akkurat det der. Men sjokket var jo at vi fikk beskjed om å stoppe all pasientbehandling i starten. Vi måtte prioritere hvem vi skulle møte og se på alvorlighetsgrad og så videre. Hvem skulle avsluttes, utsettes til senere. Og de fleste av behandlerne måtte være hjem da, og jobbe med telefon. Vi hadde veldig dårlig utstyr i starten. Vi hadde prøvd ut ting på Skype individuelt før det her. Det hadde vi gjort. Men ikke så veldig mye erfaringer på det. Men så får vi beskjed av ledelsen at vi må prøve å komme i gang med Skype. Og da har de noen løsninger. Jeg vet ikke om dere husker det her ekstern sprint som det ble presentert. Det fungerte jo på en måte, men det ble vanskelig i gruppa. Synes jeg det ble veldig utfordrende og vanskelig å få til det her. Dårlig teknisk oppløsning, treghet og det. Og det utstyret vi hadde var veldig dårlig også, for vi hadde ut bærbare PC-er. Vi måtte bruke eget utstyr hjem. Så det var litt vanskelig for å få det her til å gå og bli bra. Da. Prøvde å få i utstyr både på jobben og på butikkene. Det var tomt overalt, så det var en frustrerende periode. Men heldigvis hadde vi lagt inn bestilling da, på bærbare PC-er før pandemien kom. Så de kom etter hvert til oss da. Troa på at vi fikk det her på gruppe, for spesielt til meg, var egentlig litt dårlig. Jeg var litt pessimistisk. Jeg trodde vi skulle få til det her på individuelt. Men gruppeterapi på Skype, liksom, det hadde jeg ikke så mye troa på. Men jeg hadde noen gode kolleger. Her for eksempel også eksempel på hvordan det så ut fra hjemmekontor. Så det var ikke bare sånn, men det var sånn av og til. Så det var ikke helt optimalt da. Vi prøvde ut gruppebehandlinga. Rundt påske kom vi i gang med det. Det fungerte egentlig ganske dårlig. Mye dårlige erfaringer. Gruppeterapeutiske prosesser var vanskelig å få til. Pasientene var sittende sitt passiv. Vi fikk ikke dem med. De trakk seg unna. Og det var mye dårlig teknikk som ramlet inn og ut av denne gruppen. Vi brukte veldig mye tid på det tekniske for å få til det, så det var litt frustrerende. Men vi prøvde ut forskjellige løsninger, og vi fikk de bærbare PC-ene etter hvert også, som hjalp på. Og så var det noen av mine yngre, ferske kollegaer som var veldig dyktige til å prøve ut og gjøre om de her manualene vi har hatt, til å legge dem opp til Skype. Så det ble egentlig ganske bra. Så vi tenkte liksom at vi måtte redusere antall deltakere, sånn at vi kunne se alle på skjermen hele tiden. Vi oppfordret pasientene for eksempel å ta mikrofon på hele tiden. Det var lettere å hive seg ut på. Og hvis det ble store grupper, så delte vi opp det i mindre grupper underveis, sånn at vi jobbet. Det gjorde vi også i andre sammenhenger, sånn at vi møttes i sånne små rom da, som vi kunne jobbe med, og så møttes vi i storrommet liksom, etterpå. Det ble ganske bra. Uh,
eksponering, det synes jeg var veldig bra beskrevet i sted, hvordan eksponering kan foregå og sånn. Det vi gjorde da, det var jo at vi gjorde det her via PC-en da, og satt på kontoret, og så pasienten var hjemme. Og vi fikk da være med dem liksom rundt da, med telefonen eller iPaden og se på hva de gjorde. Og fikk da hjelpe dem til å gjøre det på en mer riktig måte da, i forhold til eksponeringen. Så det var egentlig ganske bra da. Og vi laget også plan for det her i starten kanskje, og så jobbet dem litt. Og så hadde vi evaluering og så videre, så frem og tilbake på det der da. Pårørendeundervisning gjorde vi også på Skype, og det var jo veldig bra det også, for at vi kunne jo nå av folk som var andre steder i landet, som før kanskje aldri fikk anledning til å være med. Så det var, vi nådde ut mye mer da, enn tidligere. Her er et eksempel på resultatet. Så vi har jo målinger på alle de forskjellige lidelsene vi har, og her er i forhold til OCD da. Og Y-box, men voksenvariasjonen av Y-box, som var presentert i sted, som måler symptomene på OCD da. Så her ser vi liksom normal, som det står i perioden, frem til pandemien på venstre sida, og så var det under pandemien på høyre sida. Så ser vi pre-post og follow-up lenger til på venstre sida, og så har vi middelverdiene, eller snittet, som er viktigst å se på her. Da. Og da ser vi at det er jo omtrent samme. Det er ikke mye forskjell på resultatene gjort av via Skype og live. For meg så var det, og ja, jeg skjønte ikke at det kom til å bli sånn, men det var veldig artig å se det. Her er også resultatet fra en annen gruppe. Agorafobi panikkgruppa. Det var en hybridvariant der vi brukte både Skype og at vi møtte pasientene. Der også ser vi at det er like gode resultater, faktisk litt bedre resultater her ved 3 måneders oppfølging på den covid-gruppa. Så det var litt overraskende. Men det her ser vi også på de andre lidelsene vi har målt på, at det er faktisk det har gått ganske bra via Skype. Vi målte også hvor fornøyd pasientene var, og så med dette skjemaet CSQ8, som går liksom en del spørsmål på hvor fornøyd de er med behandlingen. Og der ser vi også det samme, at det er omtrent samme, uavhengig om det er før tiden på Skype og etterpå. Det samme skårene. Tilbakemeldinger fra pasientene. Ulemper med Skype. De synes det er vanskelig å konsentrere seg. Det blir litt langt bort. De får ikke frem kroppsspråket sitt, mimikk. Lite gruppedynamikk. Vanskelig å hive seg med i diskusjoner. Og de synes det er mye bedre egentlig å være i fysisk, da. Møte folk fysisk, for at da, og det å møte andre er bedre, da. Fordelene med Skype, det sier at det er enklere når man lærer seg gangen i det. Og så gikk det faktisk mye bedre enn de frykta på forhånda. Det vi tenker da, at vi sparer mye tid da, på ikke de frem og tilbake. I forhold til eksponeringene, så kan pasientene starte med en gang. Sånn at de blir på en måte kastet mye mer ut i det. Og det tenker vi er en fordel. For at da blir det deres prosjekt i mye større grad, og de får mye større uttelling. Så det er faktisk fordelen med det. Og det er mer effektiv bruk av tid enn tidligere, på grunn av mindre transport. Da. De slapper inn på terapeuten, og møter terapeuten her og der, og så videre. Men det er også en begrensning. For oss som de grupper, så er det vanskeligere å se alle sammen samtidig. Og hvis det er noen som sliter litt mer enn andre, så er det vanskelig å få fatt i dem og hjelpe dem, så det er vanskeligere da. Det er vanskelig å få øye på alle uansiktsmessige mestringsstrategier og hjelpe pasienten til å utføre rett da. Og det er en del øvelser vi ikke får til å bruke på Skype. Og vi tenker at noen trenger fysisk oppmøte da, for at vi skal kunne se hva de gjør feil da, i denne eksponeringen, og hjelpe dem da, med motivering og trening til å gjøre det mer rett da. Men vi har også erfart at flere pasienter ikke har kommet helt i mål,
og trenger noen boostersesjoner etterpå i større grad kanskje enn før pandemien. Så det er en svakhet i forhold til Skype-behandlinger. Siste slidesen. Vi tenker at det er veldig nyttig og virkelig en øyeåpner og til bedre på akkurat det med å bruke digitale verktøy. Da. Jeg tenker vi kommer til å bruke det mye mer enn før. Men vi ser også at det er veldig viktig å møte pasientene og at vi gjør litt forskjellige ting utifra hva behov pasientene har egentlig, så at vi er bevisst på det. Da, sånn at det er to grøfter du kan havne i. Så at vi må bare prøve å gjøre det beste ut av begge delene. Da. Ok, takk for meg. Tusen takk, Svein. Ja. Ja, tusen takk. Veldig bra. Peker på en del ting som sikkert flere av oss har opplevd i forskjellige sammenhenger under pandemien, at det gir faktisk gode resultater også på Skype, men at det er en del utfordringer. Så kommer det nok til å bli mer sånn type behandling også etter pandemien, at vi finner en slags hybrid på det. Og så har jeg lest at det er en gruppe av behandlere som fikk stor gevinst av pandemien. Det var the plastic surgeons. Når du bruker hele dagen og ser på eget bilde, man finner flere og flere feil. Så det var veldig god business for dem gjennom pandemien. Og det er sant, det er ikke tull. Og så vi har lært at Skype er 1900-tallene, og Zoom har en beauty filter. Du kan se mye bedre ut uten kirurgi også. Det er en liten tips for dem som er interessert. Men det ser ut som vi er ferdige. Ja, det er straks ferdig nå. Skal vi runde det hele av? Ja, det er litt trist faktisk. Det har vært et år til. Vi er litt eldre. Ja. Men håper at vi ser skikkelig ha det bra til covid neste år. Vi spurte en mann i Syria som var en gamle sufi-mester som brukte hele sitt liv og lære fra mester til mester, og han var gammel, og de spurte han, hva har du lært i hele ditt liv med estetism og meditasjon? Og han sa, jeg har lært en ting. Det finnes noe god i alt. Så jeg synes også fra pandemien, vi har lært en del ting som vi skal kanskje bruke i fremtiden. Og kanskje vi skal ha flere folk som sitter her neste gang, og så jeg må si takk at dere kom. Og så vi ser takk til den som følget opp på nett. Jeg vet ikke hvor mange nå, men jeg håper at det var mange. Ja. Og jeg synes det har vært veldig mange gode innlegg. Ja, det er det. Jeg har lært veldig mye. Ja. Jeg fikk ganske mange unnskyldninger for min dårlig behavior. Og så, det er bra, jeg har lært. Fint. Det var bra. Så håper jeg at både de som kom hit og de som har fulgt det har fått mye nyttig. Så må vi takke de som har vært med og bidratt i arrangementet også. Da. Veldig. Vi har jo Siri på FYPO og i arrangementskomiteen, og med Irene og Frode, Nora og Maja og kommunikasjonsteamet ved IPH som har holdt på å hjelpe til. Og Zaid, kanskje? Og Zaid, og Preben, og Eli Johanne, som er lærlinger i kontorfag, som har bidratt masse i det praktiske også. Tusen takk. Og ja, takk for samarbeidet mellom da FIUPH, St. Olavs og IPH NTNU da. Så vi takker hverandre. Så må vi takke oss selv. Ja. Men takk skal du ha. Kjør forsiktig, den som skal kjøre, enn den som er hjemme. Ikke vær veldig sent for seng. I morgen det finnes jobb. Ok? Så ses vi neste år. Takk.